Ja, det er solbrillevær, det er stor sport, det er herlig spill her på Klosterskogen i dag. Storfavoritten i V75-2, han har et straffespark, mener spillerne, hvis vi ser på prosentene. Her på Aksborg på Klosterskogen, straffespark. Når det gjelder gjesten, så er han kjent for å få frem tidlig talenter i løpsbanen. Han var ikke noe tidlig talent, etter hva jeg kan huske, når du kom til fotballbanen. Vi møttes en par steinkast borti her tidlig i 80-tall. Dere kan jo ta det med han utover sendingen. Sikkert nok å prate om snurrfilm. Men så du hvordan den kransen var på? Det lærer vi som tøll. Det lærer vi som tøll, ja. Gratulerer, Henri. Takk for det. Ja, for en nydelig pakke vi fikk der servert. Det var Henri Rorgemoen i fokus der, og han selvfølgelig da vår gjest i live-lørdag VCD5. Hjertelig velkommen skal det være. Vi skal selvfølgelig også snakke om løpene til Klosterskogen, men den pakka her, Henri, det som jeg tenker mest på er når du sitter og du tar seiersgest inn i oppløp, du to lengder bak med en toåring, som jo ganske godt gående fortsatt, backgammon. Vurderingen der? Ettertid så kunne jeg begynt runda igjen. For liksom, jeg kjørte Ferrari, følte jeg, og det var bare bobler rundt meg. Ja. Så nei da, det var det var liksom, jeg var helt sikker på. Ja. Var det klipp her som du ikke visste om? Ja, det der med det dårlig ordbruk og det der, den hadde jeg ikke sett før. Men ja. Men når var det, husker du situasjonen? Ja. Det var? Det var en av nederlagene i fjor, og det var det største da. Ja. Men vi fikk jo rettet det på litt med en annen hest i år da. Ja. Så ja da. Vi skal kose oss med klipp fra de hestene du nevner der. Velkommen til dere også, gutter. Espen og Lars Gunnar. Gleder deg til noe spesielt i dag? Jeg gleder meg alltid til V75. Ja. Det morsomt hver eneste lørdag, så jeg gleder meg. Kommer noen strykninger sånn helt før vi gikk på her? Så det var, kan vi ta med en gang. Ja, vi kan ta det med en gang. Det jo to myespilthester. Myespilthester som har strøket V75-4, så ble det med en Symfony H strøket. Ja. Det jo en liten stund siden, men nå, rett før vi gikk på sending, så ble det også noen 11 SMK Silvo Play strøket i V75-6, ja. Formbomben. Så det det må vi få på plass med en gang. Så her ser vi det. Vi skal gå fyldig gjennom løpene og alt mulig sånn. Lars Gunnar Hvitt, du vår ansvarlig herremann på sosiale medier. Jeg tipper at i dag kan det komme en del innspill. Ja, det håper jeg det håper jeg gjør. Hvordan kontakter vi oss? Det bare å gå inn på Twitter og så sende inn et spørsmål, eller et innspill, eller en mening om Henri Rorgemoen og hans treningsfilosofi. Mange lurer sikkert på hva du gjør, og hvorfor du gjør det. Men nå i hvert fall muligheten her. Jeg vet at du jo en omdiskutert person, det vet alle i transporten. Og derfor har jeg gledet meg til å få deg som gjest, fordi at da kan det faktisk bli litt diskusjon, og jeg helt sikker på at du tåler å få kritiske spørsmål. Send på Twitter, LLV75 emneknaggen, og så skal vi få tatt opp de spørsmålene med Henri. Ja. Veldig bra. Det høres bra ut. Ja. Jeg har smørt meg med så jeg regner med å bli litt grillet. Ja, men det er veldig bra. Ja, men at jeg kunne få
fortelt litt hva jeg driver med, det, nei, det blir ordentlig. Ja, det veldig bra. For det, vi har sett deg, du var på oppløpet for halvannet år siden, du har uttalt andre ganger også at, ja. For det har vært folk og luska I busken, folk har kommet på stallen din, og du vil heller da at folk snakker med deg og spør hva du driver med. Og det jo målet med sendingen I dag, at du skal få mulighet til det. Ja, det bra. Før vi begynner med akkurat det, så har vi vært inne med en del av høydepunktene her nå, men du nevnte det også, der hvor du står og banner litt rann, det jo et av, en av nedturene dine. Hesten gjør et fantastisk løp, det jo selvfølgelig da Katrine Skjeve vi skal se på fra kriteriet I fjor, hvor Ståler Show vinner. Vi kan jo kikke på det klippet, det da september 2018. Nedtur og nedtur, 1 million inn. Nei, det ikke nedtur, men det han som, han sier han nedtur. Han sier han nedtur. Bare sier det godt nok. Bare sier det godt nok, og hesten gjør et fantastisk løp. Det ser jo faktisk ut som du skal greie å, eller at hesten skal greie å svare opp her, men så kommer Erlend med Rennesvik med Solar Show. Og her kommer banningen din. Den hesten hadde ikke, den hesten I fjor, tjente, mye tjente nesten. 1,6. Men du, du vant ikke de aller, aller første løpet. Merger du deg litt over det enda? Ja, jeg føler jo det sånn som det der. Kan hende at hadde du brukt den vognen, for eksempel? Kan hende at det hadde holdt med nesa foran? Ja. Og ikke kjørt hyppig? Ja. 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 Det små marginer. Jeg synes jo, ja, det var kanskje det med bare å ha en plan, da. Ja. Kanskje den skal ha mer plan... B når du kjører travløp. Ja. Det... Nei da, han, han gjorde svavel så godt han kunne bestandig, det gjorde han. Så det var enten jeg eller Erik som gjorde feil. Ja. Det ble et kjempeløp da. Det gjorde han opp der fra start der, og ja, da. Så voldsomt prestasjon. Ja. Ja. Og det var jo, sa jeg, 1 million, det var 750,000 inn I det løpet der, men du tappte jo også et annet stort løp som jeg vet betyder mye for deg, Hans-Petter Tholsen. På samme, litt på samme måte, på motfoto. Samme hest. Samme hest. Ja, det klippet trenger ikke å se på nå. Men oppturen I år... Men jeg tappte egentlig et løp som ikke dere kanskje vet I Frankrike også. Jeg hadde ikke vinn I det løpet, men jeg skulle blitt nummer to. Mm. Hadde minneforbelse vært litt bedre. Så hesten, liksom, jeg kom ned der på, på torsdagsnatta, og han fikk liksom torsdagen fri da, og startet å løpe på fredagen. Og da liksom møter han Europas beste, nå han jo fire da, den FaceTime Bourbon liksom. Men vi skulle blitt nummer to, og ikke nummer fire. Ja. Hva hadde du gjort feil? Du sa at dine forberedelser ikke var god nok. Nei, da liksom når du ute om natta og 2-3 grader, og så kommer du ned til 25 grader, da må du ha noen døgn og tilpasser deg. Akklimatisere. Så det var min feil. Ja. Det var oktober I fjor. Ja. Oktober I år, om en uke. Da skal du til Finland. Med hesten vi skal se på nå. Ja. Custom Colt. Vi kan jo se på kriterieløpet. Det begynte jo verst tenkelig med hopp og sprett, men den avslutningen hesten leverer sammen med Svein Ove Vassberg, som du har satt opp I det siste, den her. Det oppløpet her liker du å se flere ganger. Det var rett og veien liksom da. Det var rett og veien, ja. Der var det noen andre som banna litt, for det tida må kåre så tapper jo med den marginen du... Ja. Så her var det stang inn, selv om det ikke var det til å begynne med I løpet her, da. Det var stang inn. Men gallopen fra start her, og på Leangen nå sist. Det Leangen-løpet vel det råste løpet noen hest jeg har hatt. Ja. Så hvis du har vært der, må nesten være der live for å se, liksom, nå det 100 meter etter. Så det helt rått. Så derfor så tror jeg ikke det noen I Finland som springer fram. Nei. Selv ikke hamre sin versting. Ikke I... Det. Så det, nei da, men nå får vi trene litt, tenker jeg, mandag og tirsdag på Glosskogen. Ja, hjemmebanen. Ja. Det jo det, geografisk sett. Geografisk sett, min hjemmebane, ja. Og jogge da, som jeg tror da, skal jeg prøve da å jogge 4 runder, og så ta litt av pause, og så jogger igjen, og gjør det en par dager, og så trenger han ikke akkurat, han trenger jo ikke lære å springe etter den vognen, men han må liksom, han virker som han stivner. Mhm. Så det, binder, så. Ja. Og det har liksom plutselig sett. Mm. Her I våre så var han jo, han jo god fra start. Mm. Han jo sikker fra start. Og, så hvorfor det har skjedd, det vet jeg jo ikke. Men nei, jeg må I hvert fall være feilfri utgave. Da tror jeg vi blir europamestre. Det ville vært ellevilt. Det blir ellevilt. Ja.
Hvem sender du, hvem skal kjøre hesten der borte? Nei, nå lurte jeg på han der belgeren da. Joss. Han Joss. Så da har jeg tenkt at kanskje det blir match. Det bra kanskje match. Det blir helt krasj. Men det får vi se det også. Jeg tror du helt overlegen det. Så det, nei da. Du i kontakt med han. Jeg kontakt med han. Ja. Så da bare som jeg tenker at, ja... Hvor mye skal han ha for å liksom, må jeg koste fly og flybillett liksom, og det kan jo hende, men må jeg koste kvinnfolk brennevin I tillegg, så ja da, men vi får se hvor kostbart det blir, og underholdning blir det. Ja. Det gjør det. Men apropos Kuska da, Høytomt var første valget ditt lenge. Ja. Du det Vassberg, fortell. Ja, jeg jo ikke gift med Vassberg eller Høytomt, jeg jo gift på annet hold, og det jo de også. Men nei, jeg følte egentlig med Chevy da, at nei, vi hadde ikke noe, det var aldri noe plan B. Og det følte jeg liksom egentlig de I Jarlsberg-løpet, det var liksom da, nei, nå måtte jeg gjøre noe grep. Det ikke moro å gjøre noe grep så lenge du liksom har en historie sammen, og det har jo, vi har jo gjort det bra. Men og ergo så... det vanskelig liksom å ta en sånn avgjørelse. Det ikke noe artig. Men snakker du med Høytomt da I forkant? Jeg snakker I forkant, men det blir jo ikke godt mottatt. Nei. Det jo ikke det. Men det skjønner du kanskje også, men ja, den likevel... Ja, jeg gjør det. Derfor så... Skjønner han deg også? Hva om han skjønner meg, det vet jeg ikke. Men, nei, inntrykk av det. Nei, jeg har vel ikke helt... Nei, det vanskelig å kommentere. Men det vanskelig å ta en sånn avgjørelse, da. Det vanskelig. Ja. Men jeg følte at jeg måtte. Ja. Hvorfor Svein Ove Vassberg? Altså, vi ser at han god, men kjenner jeg den fra før. Jeg synes liksom, han sånn som Chevy, da. Det spesielt med han. Det jo uten tvil Untersteiner som har kjørt den hesten best. Han går jo fra start. Han liker jo bare å la hesten jobbe. Så han ikke Untersteiner, han Vassberg. Men... jeg synes han gjør mange, han gjør ofte riktig valg. Og om det litt geografisk, det har jo god nok hest, så reiser de jorda rundt I. Han reiste jo hit nå for å kjøre skikken, som vi kjemper av på onsdag. Ja da. Så det, nei, vi får, men vi ikke gift, vi heller. Nei. Men forløpig så har det startet bra. Og så har du da vært I Sverige med Custom Cheval og Custom Carrera noen ganger, men Cheval den vi skal se på nå, den har jo Bjørn Gopp kjørt ved flere anledninger, kanskje med tanke på Frankrike-eventyr. Ja, for så vidt. Jeg har jo ikke meldt på Bjørn Gopp på grunn av at han så god til å kjøre toåringer, det har jeg ikke gjort. Her blir nummer to, men det ikke han som... Nei, nå det Vassberg faktisk ja. Som kjører. Åby, dette. Det på Åby. Det var siste løpet. Det har vært tre ganger ute I Bilskrav, blitt nummer to. Tre ganger. Ja, altså, jeg håper ikke det blir en sånn anti-vinner, altså, for jeg liker jo ikke anti-vinnere. Så da kommer vi til å skilles. Men ja da. Men det skal starte igjen til uka? Vi starter igjen til... jeg hadde ikke tenkt jeg skulle starte, men siden jeg skal til Finland, så ryker jeg jo torsdag, fredag, lørdag og søndag. Og da burde jo de vært I aktivitet. Og da blir det ikke det, så da får de et løp onsdag I stedet for. Så det litt på grunn av det. Men du har sagt at den her ikke den beste av de to toåringene du har. Nei, den andre hoppa bedre. Ja da, allerede nå om onsdag, som vi kjørte sammen da, hun springer rundt den på alle måter, og alle målinger tilsier at hun liksom, når det gjelder laktat, da, så det jo dobbelt så bra. Hvis han har seks, så har hun tre. I melkesyremåling. Men hvorfor vises ikke det I løpet? Nei, det kan du si. Det kan hende at virker litt uengasjert der hun springer. Jeg har jo ikke ville sagt til kuskene at for du trenger ikke være på heller. Det bare å fritte deg litt, og så går det som kule. Men, og så har jeg vært litt siden hver hoppe da, så jeg kunne trent hun mye hardere. Så han, Cheval, har jeg trent mye hardere, men det liksom for å få han opp på et nivå. Mens hun har jo liksom bare koset seg på samme nivå. Så, men hadde vært et annet kjønn, så hadde jeg nok vært hardere med hun også. Vi skal jo prate om treningsfilosofien, så vi foregriper kanskje det her litt nå. Men vi har fått en tweet fra Kristoffer, og han sier om hvor du har hentet inspirasjonen din ifra, og hva tror du at du kunne få til med en kalvblodshest? Jeg vil ikke kalle det kaldblodshest. De jo varme som pokker, de som går nå. Da. Så jeg tror ikke treningen noe forskjellig. Nei. Og
Nej, hade jag haft en kall plats så skulle jag ju ha varit på målfoto på hösten med den då. Ja. Så det spelar ingen roll. Men det som spelar lite roll det är ju att jag syns ju det är moro så du kan ju resa till Sverige med dig då, men det är moro att resa längre då. Så det är egentligen lite där det ligger. Mm. Och så syns jag det är stamme nu är inte de sån superstamme men jag syns ju det är moro med stammer och kallblås är lite kedlig på stammer. Det är elding upp och ner. Mente, ja. Så det men du har kallblås. Ja, kallblås så nej då, det hade inte spelat någon roll med kallblås. De hade blivit goda hade blivit uansett om de hade blivit bäst, det ska jag inte säga, men goda hade blivit. Ja, en som har reist då, det är ju Lionel till USA för att vara med i VM nog en gång. Det är kanske ett löp som du gärna skulle varit med också. Då har du reist väldigt långt. Ja då, det kunde varit något. Ja. Jag kunde ju resa dit förr, bara så gammal som det för så vitt. Nej, det hade varit supert. Jag vill ta om igen om någon år kanske med en häst. Ja, visst det, det kan hända att vi må dit för att driva med travsport. Ja. Så ja. Grunden till att jag kom att jag rister upp VM-løpet är för att du har ju en quiz Lars Gunnar vet vi du gör en intro till den själv. Ja, men det är ju en VM-quiz. Det är ju uka till VM och då tänkte jag att det är naturligt att smälla ut en quiz som handlar om akkurat det løpet. Neste lørdag skal Lionel gjøre et nytt forsøk på å bli den tredje norske hesten til å vinne International Trot, eller VM-løpet som mange omtaler det som. I dag skal vi ha navnet på den eneste hesten som har vunnet VM-løpet hele tre ganger. Send svaret og ditt fulle navn på sms til 1933. Glem ikke å starte meldingen med kodeord RD. Greier vi den der da? Du klarte den ikke, vi testet den. Jeg testet den, ja du fikk veldig mange hint før du kom i mål og klarte å ta hesten som har vunnet VM-løpet tre ganger. Jeg kan jo da gi et hint, og det at de seierne kom tre år på rad. Ikke si hvilket år det var da. Det fikk jeg vite, jeg greide det etter hvert da. Men det var ikke bare. Men ja, da innom på inngang til trave og litt sånn for deg, Henrik Orgemond. Du, ja, Kurt snakket om at du jo fra Skjenstrakten og spilt ball rundt deg mot Kurt blant annet. Kurt, hvor brukbar var egentlig Kurt I fotball? Nei, han spilte jo liksom I bakre rekke, vet du. Ja, venstre bekka. Ja da, men egentlig så var vi liksom, jeg var jo spiss, og han var bekk da, på motsatt lag. Rundingsbøye, eller? Ja, for så vidt. Jo, ja. Han Kurt var jo var ikke... Han heivet seg ikke rundt, det gjorde han ikke. Ikke det, så, nei da. Men vi gikk nok så langt. Vi kunne ikke leve av det noen av oss. Nei. Så du har ikke sånn idrettsbakere, sånn fysisk sett? Nei, jeg har ikke det. Og ergo så... jeg kan ikke si jeg sliter mer enn nå, da, for nå har jeg jo finner ut. Men det det egentlig med restituering å gjøre. Ja. Hvor lang tid trenger liksom en... ja, nå det jo hest da. Ja. På å restituere seg, det må du bruke litt tid og... Ja, da bruker jeg mye blodprøver for å finne ut av det da. Ja, og hva måler du på de blodprøvene da? Altså... Ja, da måler jeg liksom muskelverdier og sånn. Det... Men nå kan jeg alt om det. Nå kan du alt om det? Det ferdig utlært? Nei, det skummelt. Ferdig utlært jeg ikke, men det liksom... Nå har jeg vært på rette siden av grensa bestandig da. Så da egentlig... Ja, det jo egentlig litt skummelt og lett å havne på hoggestabben å si, men for å finne grensa så skulle du egentlig ha... passert den litt, eller lukta på den. Og det har jeg ikke gjort. Du har ikke gjort det? Jeg har ikke gjort det. Så du føler ikke at du har trent for mye? Nei, jeg har ikke. Men, men hvor mye har du lært de siste 5-10 årene, eller si, fra I fjor til I år og året før der? Nei, det har vært litt kjent. Akkurat nå det siste året så har jeg ikke lært noen ting. Nei, hvorfor det? Nå har jeg bygd stall, så da, det kjedelig. Nei. Så da... Jo, men erfaring har du jo. Erfaring har jeg, men det liksom da... Nå trener jeg litt som jeg gjorde I fjor. Og det ikke meg. Jeg vil jo hele tiden utvikle meg. Ja. Og det har jeg gjort alle andre år, men ikke det året som har vært. Så det kjedelig, men nå har jeg en plan mot, og nå har jeg jo Nordsjø rett ved siden av meg, så da vil jeg, om ikke det så for treningen sin del, så for min egen del, så vil jeg bygge noen brygger og drive og svømme litt med rea da. Men så mye med trening å gjøre, det vet jeg ikke helt. Nei. Men bare det å gjøre noe annet. Liksom, bygge flytebrygge ut. Bygge flytebrygge ut, og ja.
ikke sant? Men da kan vi ikke gå tilbake til det spørsmålet til Kristoffer. Altså, hvor har du hentet inspirasjon til den treningsfilosofien? Eller hvor kommer det fra? Hvor fikk du ideen din om å aktivisere eller trene dem så tidlig? Nei, det ligger I kortet, synes jeg da, at liksom... ja, skal du bli god til noe, så må du jo gjøre det. Mm. Og så lenge de på en trabånd så skal springe, liksom, så må hesten da være I aktivitet. Mm. Og da nytter det ikke å bare gå og leie på. Mm. En annen ting jo det at jeg liker jo liksom å vete... Derfor så liker jeg liker å få hesten når jeg avvendt. Mm. De senere hestene har jeg ikke fått så tidlig sånn som jeg gjorde med Chevy da. Men får jeg de liksom I desember liksom da når jeg avvendt så da får jeg liksom styrt hele utviklingen og det gjelder ikke bare det men foring og allting så da det Chevyen vi ser her på de bildene her som du rir på her eller? Ja. Den fikk du hvor tidlig? Når han bytte du den? Nei, han fikk jeg I november som følg Hva var gangen din da? Da var gangen, da holdt jeg til opp på Furheim, da, treningssenteret der. Mm. Og ja, et følg da, blant voksne hester. Mm. Da liksom muligheten, der var jo en walker da. Det har ikke jeg noe tilgang til nå I senere tid, hverken walker eller tredemølle. Så da spente jeg den for med en gang. Altså før hesten hadde Da var det fortsatt november, ja. Så det var med en gang jeg fikk den. Ja. Og så var det da jogge liksom rundt der oppe da. Og det var jo sånn snakk om 1000 meter. Mm. Så du jogget med hesten før nyttår, I rundt 1000 meter? Ja. Ja, og så når jeg hadde gjort det en stund, så jogget vi 2000 meter. Med pulsklokke. Så, Hva lå på puls da? Nei, de ligger på en sånn 120 puls. Ja. Så da, I min målestokk, så ikke det noe trening. Nei, hvordan altså, din målestokk kontra andres målestokk? Hvordan... Nei, jeg vet ikke hva andres målestokk Nei. Det gjør jeg ikke. Nei. Men hvor går grensa mellom det du kaller aktivisering og det du kaller trening? Da føler jeg det at det, eller, det litt forskjell på hesten også, da, på grunn av at de har forskjellig puls. Alle hestene jo født med forskjellig puls. Det skjønner jeg. Men sånn jant over, så må du opp til 150. Da det trening. Da blir det litt trening. Ok. Mm. Hva ligger den på I hvilepuls, sånn helt vanlig neste, sånn cirka? Nei, den jo... Ofte hvis du tar den på, hvis hesten reagerer litt, så kan den liksom gå litt opp av det, da, men den kan være 40-35. Mm. Ja. Mm. Det kan Men altså, folk reagerer jo når du sikkert forteller der og synes at det alt for tidlig, og tenker jo at dette jo litt sånn som kineserne holder på med for å få disse turene sine til å bli gode. Altså, det setter dem jo arbeid ganske tidlig der nede da, med å bøyer og tøyer fra dem små. Skjønner du de som reagerer litt på det og synes at det her det en test, et individ som veldig tidlig I utviklingen sin, og synes at det for tidlig? Hva sier du til de? Hvis det liksom en sånn som de... De andre som driver da, og aktiviserer tidlig, da, de har det kanskje løse, da, og de jager de da, med firhjuling. Liksom. Mm. De har ikke noe måling på om de anstrenger seg eller ikke. Jeg vet jo at hesten ikke anstrenger seg, sammen med de som driver. Ja, fordi at du har pulsklokke på. Ja, pulsklokke på. De som har det på slep, da, de vet ikke, og de kan jo ha pulsklokke på den nå, liksom, selvfølgelig. Altså henger den bakpå og kjører den annerledes? Ja, det gjør aldri jeg. Nei. Uansett så det mest kontroll når du sitter bak selv. Ja. Og jeg sitter jo med vognen jeg bruker liksom spesielt til det da, den har jo jeg da sittet på og målt så det null vekt på hesten. Så liksom den har jo bare seg selv. Ja. Og da hvor mange newton det skal for å dra den vognen på et flatt underlag, det ikke mye altså. Nei. Men tenker du, altså amerikanerne snakker om eller, antall timer du gjør nå, for å kunne bli god I noe, eller antall miles du legger ned. Ja. Jeg tenker litt det samme. Tenker du det samme? Ja, jeg gjør det. Ja. Ja. Og hva tenker... Altså, for det... Så jeg holder på med den aktiviseringen min da, frem til våren. Egentlig så ville jeg jo gjort Jeg begynte I april. Han som ett år I år da, han... Custom cash? Liksom, custom cash. Mm. Han, de har jo ikke sko på beina, så da var det litt glatt og litt forskjellige perioder, så han henger litt etter. Så jeg begynte 1. juni.
med den men, ja. Ja. Men det liksom, det ikke på liv at jeg må gjøre sånn eller sånn. Nei. Jeg tar det liksom litt ettersom ja, forholdene må være der mm. og ja. Men hver dag kjøring stort sett med de... Frem til da, ja. Så mm. det... Mm. Ja. Mm. Eller så kan jeg lansjere på de. Ja. Det liksom en aktivitet. Ja. Loggfører du ting? Har du et system på? Alt på data. Det på data. Excel, du god på Excel, eller det Word? Eller? Er det, det egne programmer. Som, det det, ja. Ja. Ja da. Så det har jo det, Polar, for eksempel i Frankrike, liksom, ja. Da, de vil jo gjerne at jeg skal sende ned... Tallene dine? Mindre tall, ja. Liksom. Ja. Holde litt, litt igjen på det da. Ja. Men, du sier at først så kjører du 1000 meter, og så kjører du 2000 meter. Altså, ja. Når du liksom begynner å gå opp? Jeg holder på, jeg har en runde som 900 meter da. Ja. Så, da liksom, så egentlig så det ikke 1000 meter heller. Men, ja. Men jeg holder på helt, de springer 15 runder. 13,5 kilometer springer de gjestene. Ja. Da begynner jeg å trene. Okay. Så frem til da så dilter de bare rundt. Men... Her et spørsmål på Twitter fra Malak, som sier det forklar hvorfor det så viktig å starte treningen før hesten fyller ett år. Nå får du for så vidt ikke lov til det da, for de skal vel være fylt ett år. Ja. Men hvorfor det så viktig å starte tidlig, og, uten at jeg vet hva Malak har tenkt, så tenker i hvert fall jeg også på det at hvis du hadde utsatt det, hadde ikke hestene tjent de pengene de skulle likevel senere, hvis de bare kommet... Jeg gjør jo på grunn av at det forebyggende. De bedre forberedt. Mm. Jeg tror ikke at de tjener mer sterkere, penger. Da. Sterkere, liksom. Sånn som de skriver at Chevy ferdig hele tiden, liksom. Den der helsekortet hanses, den sånn. Mm. Ja. Liksom, og det tror jeg på grunn av at han har vært tidlig aktivisert. Så det at de da selvfølgelig naturlig nok blir god veldig tidlig i forhold til årskullet sitt, det bare en positiv bieffekt, da. Litt at jeg startet med det når jeg er to år, hvis du har det du tenker på, så litt det at det også en greie. Liksom, når jeg er ferdig med å starte, liksom jeg trene, det viktigste treningsåret jo mellom to og tre. Mm. Og da har jeg fått hevet de til et nivå som mye høyere enn hvis ikke jeg hadde startet med de. Mm. Så jeg får trene mye bedre, føler jeg da, med å starte med de. Du bruker på en måte de i løpet, altså blir det sånn ja. Som trening, altså det blir, det ledd i treningen? Ledd i trening. Så det ikke noe forberedt til løpet. De trener helt vanlig frem til løpet, og de trener vanlig etterpå. Akkurat nå, nå har det gått fire løp, så nå har jeg egentlig tenkt at kanskje de ømmer litt. Sånn der som jeg trener hjemme nå, da, det kun bakke. Og ergo så det bakparten blir belastet. Bakne, typisk. Men så av løpet da, så får de da belastning på fremparten. Det gjelder jo liksom... De som på en travbane da, de, og trener, da hadde jeg slitet litt, for da, liksom, da får du fremparten i trening, og så får du fremparten i løp. Mm. Mens jeg får i hvert fall bakparten i trening, og så får jeg fremparten i løp. Så jeg, når jeg gikk over de nå, liksom, da tenkte jeg at kanskje jeg må jobbe litt med fremknia deres. Mm. Men nei, jeg øver meg ikke en plass. Men jobber du tett med en spesiell veterinær? Er det noen du bruker ofte? Ja, da, jeg har byttet litt. Ja. Liksom ettersom jeg føler at hun forsvant en veterinær for meg. Da. Han begynte på Solvalla i Sverige. Da. Så, det, nei, da, så jeg har jo vært flere. Det egentlig som jeg ser at jeg burde jo kjenne mine hester best selv. Mm. Men det å få en sånn second opinion på ting er ikke dumt. Skoing og sånn da? Det har jeg en Stein Solhøg, han har følt meg hele tiden da, så han er jo veldig glad i, og han stiller opp om det rød eller grønn, eller da det spiller ingen rolle. Ja. Han kommer. Ja. Så det, nei da, det veldig bra. Du sier av bakker, kjører du da bakkeintervaller? Altså hvor mange, og hvor lang er din, hvor lang er bakken liksom, og hvor mange kjører du? Nå kommer jeg med hele resepten her. Ja, kom igjen. Så det viktig, da, blir jo, da blir det jo 12 stykker som vi bare sånn margin, vet du. Du kan jo bare juge, du da. Nei, jeg kjører ikke bakken, vi kjører bare nedover. Ja da. Full fart nedover. Ja da, så det er treningsmessig, så det synes jeg litt ensformig da, at jeg har det bare sånn på sommeren. For det har jeg. Bare den bakken. Mens, og vinteren, på vinterstid så har det vært to siste året har det vært snø og vinterveier, og da får jeg spredt. Holder dem oppe? Nei, men da får jeg spredt treningen mye. Ja. Så da, nei, jeg har ikke tid til å drive og preppe så mye løper. Nei. Det har jeg ikke. Så, nei, vinterstid har jeg det bra.
Ja, da har du flere veier å kjøre. Ja, flere å variere okay. på. Og det tror jeg, variasjon tror jeg bra da. Ok, men når du kjører i bakken da, ja. Vanlig trening i bakken, ja. Hva gjør du da? Da kjører jeg på en forskjellig puls på forskjellige hester, ettersom er i, ja. Liksom, I et nivå som at jeg skal kjøre på en melkesyregrense. Da, mm. som, det har vi bare finnet ut, liksom, da, at det fire. 4. 4,0. Men det bare en sånn gjennomsnitt, det da. Mm. En hest kan jo være forskjellig. Kan det være melkesyregrensen på en hest fem. Mm. Men det liksom, det bare liksom en norm som alle noen har satt, den på 4. Morten Antonsen som snakket ja, egentlig bare en... Mm. Så det egentlig... Det nok mange som bare følger liksom det, da. Det mange som høyere enn det også, vet jeg. Så, ja, trener på høyere, mener du? Ja. Ja, jo. Men du høyere enn... Er det veldig forskjellig puls på hestene når du... Det veldig forskjellig puls. Så det veldig... Det det. Og det en, akkurat selv, pulsen jo medfødt. Mm. Så den får du ikke gjort noe med. Makspulsen bare helt. Ja. Ja. Men så... hvor mange drag, da? Hvor lang bakken og mange drag kjører? Kjører du... Ja, jeg kjører 9 drag. 9? Ja. Og hvor lange de? De 650 meter. Og det stigning i 650 meter? Nei, det det ikke. Slaker det litt på slutten, eller? Det flater ut på toppen, ja. Ja. Det gjør jeg. Okay. Men Frode, han trener litt hest som påbygg, og så han noterer for ja. For harde livet. 9, det var flere enn vi, ja. Men du har jo definitivt utfordret etablert en konvensjonell trening av travest. Det har jo kostet litt også, da. Og du har jo måttet stått i stormen med en masse kritikk, regelverk som har blitt innført, eller du har fått pålegg av DNT. Mange har masse meninger om det og måten du driver på med. Hva har det kostet det, å stå i den stormen? Nei, nå går det helt fint. Mm. Men i fjor vår så synes jeg det var skikkelig kjedelig. Men nå går det helt bra. Nå det, bryr meg ikke så mye. For du var inne på tanken og bare sluttet. Ja, jeg var liksom, det liksom samme som jeg tenker nå. At nå for at jeg skal synes det moro, liksom, så må jeg, liksom, jeg må bli bedre selv. Mm. Og ergo så må jeg, hvis jeg liksom står litt standby, så ja, da tror jeg ikke du utvikler det, og da tror jeg ikke det kommer til å gå noe bra heller. Hvis det sånn, nå gleder jeg meg for å være treningstur, ja. Mm. Så hvis det liksom ikke opprettholder, da kutter jeg ut mest. Mm. Og så har du amatørlisens, men mener selv at det du ikke. Nei, hva mener du da? Hvis du reser på tallet, så ser du det at jeg kan leve av det. Mange proffer som er fornøyde med satsingen din. Mange, mange ja, det folk som ikke har fagbrev, altså det skal jeg bare si dere. At, og det mange dyktige fagfolk som ikke har fagbrev også. Mm. Så trenger jeg ikke kommentere mer enn det. Nei. Men du mener at ordet amatør er litt sånn negativt ladda, eller? Ja. Mm. Jeg synes han er. Jeg er veldig glad i amatørene. Ja, ja. Det bra, ja. Og kusker jo veldig glad i amatører også, men at de får jo 10%, og det synes jeg egentlig i stedet for 5, ja. Mm. Hvorfor skal ikke jeg få beholde 5%? Ja. Som andre trenere gjør. Det... Men har du vurdert å ta, altså hvis du tar den D-licensen? Jeg måtte egentlig ta litt mer rundt det der, sånn som oppsitt. Ja. Sånn som, nå har jeg brukt han Bjørn Gop litt da. Han jo ikke så dårlig. Han tar 200 kroner. Ja. Så melder jeg på noen av de andre kuskene her til hans da. Mhm. Faen hvor mye bedre de for de tar 500. Mm. Liksom. 2,5 ganger. Så da, ja. Men okay. Det fritt valg å melke på hvem man vil. Det det jo. Det det jo. Du kan jo kjøre selv da. Du har ikke nei, kjørt i år, men du har ikke kjørt selv. Nei, for pølseløp, vi jo ikke melding. Nei, så... nei. Da. Du må skaffe deg noen sånne hester du kan kjøre litt på løpet. Så du får... Det langt unna kanskje, eller den grensa der, eller hvordan er det? Mange... Nei, da, det detter jo liksom litt ut også, da. Ja. Det ikke noe moro som kjører nei. Bobler da. Liksom, da det bedre ja. Å stå på sidelinja. Men du jo vant til konkurranse med raske biler. Der du også. Ja da. Der du holdt på litt. Ja, holdt på litt. Så det, men det jo... Hva var det for noe? Hest jo gratis i forhold til det med bilen. Porsche, ja. Porsche, ja. Ja, for du har jo kjøpt ganske billige hester da. Det har jeg gjort. Og jeg har fortsatt, sånn oppe inni meg, så har jeg en sånn grense at mer enn 100 000 av en hest, det vil jeg jo ikke betale. Nei. Så da det jo begrenset. Det hadde jo vært moro å prøve Ready Cash som Øssel Hill. Men det får bli. Det får bli. Du var så vidt inne på det. Knut, han spør, har du noen håpefulle åringer på gang? Og du nevnte at du hadde vel en. Fortell om den. Nei, det en Orlando Visi-hengst, som han blir god som alle de andre. Han gjør det. Det ser bra ut. Nei, han ser helt grei ut. De, er, nei, de blir bra. Er du
forundret over at ikke, I hvert fall nå etter noen år og den suksessen du har hatt da, tross alt, for vi var inne på at du har kjørt inn 2,5 millioner I fjor, og nærmere vel 2 millioner I år, som tall som mange A-trenere med langt flere hester på stallen ikke klarer. Forundrer det deg at ikke andre tar rygg på deg og din måte å trene hester? Ja, det nytter ikke å herme etter noen. Du kan prøve, men du blir ikke som originalen på en måte. Nei. Du gjør ikke det. Men du har noen forbilder. Du, altså, du må være noen forbilder. Ja, har du noen forbilder? Nei, ikke noe eller trening av hest. Nei, du har ikke noen forbilder, nei. Men trening generelt da, altså, det jo en pappa som har ganske mange bra avkom her. Altså Gjert Ingebrigtsen. Ja da. Han har jo, dere, vi jeg vil tro dere har en del likhet, altså hvis dere snakket sammen, altså hvor mange kilometer han Jakob har løpt trilsvar, det mange andre 15-16-åringer I Norge da. Det likhet eller det kan han da. Ja. Ja. Det kan han, så det... Følger du med på mye idrett? Ser du på friidretts-VM? Ser du på Ingebrigtsen? Ja, det og, men, ja. Men det blitt begrenset. Etter flere hester du får til mer tid. Ja. Ja, for hvor lenge, spørsmålet hvor lenge kjører du? Altså, hvor lang, altså du kjører ut med Catherine Chevy på en vanlig... Hvor lenge du ute da, av stallen? Nei, det gjør, det tar 2 timer fra jeg kjører ut med en til jeg kjører ut med neste. Ja. Så da har jeg liksom... Og så du har det 5 hester, da. Det hvis du kjører alle dag, så det... Jeg har, nå har jeg jo lovlig begynt å kjøre til den yngste mannen, så jeg har 6. 6, ja. Ja, da går jo, men du driver jo, du sier du amatør, altså det betyr at du må ha noe... Nei, jeg, han sier ikke at han amatør. Nei, han sier unnskyld, at han ikke amatør. Unnskyld, han ikke amatør. Nei da, så jeg lever av det. Men du står amatør. Ja da, nå tidligere. På vinterstid så drekker jeg mye pappvin, men fort våren kommer, så kommer flaskene. Når du kjører de intervallene, når du kjører de bakkeintervallene, som du sier at det forskjellig puls på dem, du skal ligge på en viss puls I forhold til syre, altså nivå. Du måler de hver... Nei. Nå måler jeg egentlig bare for å kontrollere meg selv. Okay. Jeg vet jo på så du vet hva det hesten der som ligger på hest, og det stemmer 100% av gangene. Ja. Kanskje at den, hvis den har laktat på 3,7, og så skulle den vært på 3,8. Det liksom så lite marginer. Ja. Så du har liksom, du kjører på den pulsmåleren I forhold til det du vet den tåler, den hesten tåler? Jeg ikke tåler. Nei. Det hva jeg vil at treningen skal være liksom, I den perioden. Det hvor høyt puls I forhold til å ligge på grensa. Ja, jeg har bestemt meg at nå vi I den perioden som jeg skal ha den laktaten. Da. Mm. Og da må jeg kjøre på den pulsen. Ja. Ja. Så det alt det på forhånd, og alt Det ganske likt, for jeg har trent det noen år siden, men det ganske likt sånn som vi gjør. Vi kjørte jo makspulstest. Det har jeg aldri gjort. Nei, for å finne ut hvor høyt, eller hva du skal ligge på 90%, 95% når du løper intervaller, og da målte vi makspulsen på mølle. Det får du ikke gjort på hesta. Men vi har jo, vi målte også... Jo, det noen som gjør det også. Da kjører de veldig bratt bakker, da. Ja. Da kan de få liksom ut makspulsen. Ja. Men det har ikke jeg gjort. Nei. Så det... Men av de som jeg vet om, da, så kjører de fleste av de som driver med puls og laktat på mye høyere melkesyregrenser enn det jeg gjør. Mm. Men jeg har valgt liksom å... Jeg trener annen dag, og jeg har valgt liksom det jeg har prøvd, også tre hver dag, så trener hardere. Men da føler jeg det at det blir ikke noe bedre, og det litt større risiko. Så jeg vil heller ha mer mengde og litt mindre intensitet. Du kjører annen hver dag, da kjører du altså... Annen hverdag, det ikke sånn 3 dager I uka, og så 2 dager der. Det der julaften, eller 17. mai, eller så 17. mai, hadde jeg bunaden frem til et visst kakkesett, og så var det de to hestene, de måtte kjøre den dagen. Ja. Det fikk jeg ikke gjort dagen før, eller dagen etter, på samme måten som... Så der jeg veldig strukturert, da. Men du kjører, du holder på alene? Jeg holder på alene. Ja. Det det... Du må trives godt med deg selv det... Nei, men jeg merker jo Bare jeg kommer I, med det sammen med dere Så jo det trivelig og, Det kan være litt ensomt Sånn sett Stallarbeid, gjør det selv Jeg gjør det selv Jeg hadde vurdert litt Nå gifta jeg meg Så jeg tenkte med tanken Faen, skal jeg bare slutte jobben Og så kan vi ha 10 hester Liksom, nytter jeg ikke jobbe på fabrikk Og tjene de pengene som jeg gjør Nei. For det ikke så dårlig å drive mest Men så tenkte jeg at, faen, skal du se hverandre hele dagen, og så ser du hverandre når du kommer hjem, og så skal vi prate om hest I køya også, liksom. Nei. så det, nei, hun får ha jobben sin, og så
ikke sikkert du liksom, vi helt enige om heller. Da. Det må være en sjef. Men liker hun travester? Har hun liker travester, så hun har jo trenet meg, men en uke her, vi har jo trenet sammen. Ja, ja da. Dere har trenet sammen. Hun kjører hun også? Ja da. Ja. Så vi testet de to-ringene, eller testet ja. Ikke, det gjorde vi ikke. Men vi kjørte de sammen. Ja. Og den hoppa som ser ut som 20 meter dårligere, hun jo mye bedre. Så ja, det har jeg ikke fått bistram enda. Men du ser der, du har 5 hester nå, eller 6 med custom cash. Ja. Mange som gjør det bra, altså proftrenere da, som gjør det bra, de får jo ofte tilgang på mange, mange hester, og så får de alt for mange hester, og så blir det ikke så bra likevel. Det har vi sett mange eksempler på. Det har vi sett veldig mange eksempler på. Du nevnte det her, kanskje å ha 10 hester sluttet med. Tenker du noen gang på det? Nei, ikke. Nei, det 6 hester passer. Så, men jeg skal jo ha en som 40 år. Ja. Den har jeg ikke fått enda, så da kan jo folk henvende seg hvis de har en hingst. Ja. Som de vil komme på seremiplass med, så kan de jo hendene seg til meg. Så det kan jeg i hvert fall garantere. At på seremiplass garanti. Ja, og det vant til å få lærmagrant, det løver du på tidlig. Det skal jeg øve på tidlig, men om jeg får det de første årene, det, men på sikt så gjør noe det. Men har du noen i kikkerten? Jeg har noen i kikkerten, jeg har det. Mm. Så... Nei, jeg lurer på om jeg skal liksom grave litt dypere enn det jeg har gjort fra før. Du har jo råd til det nå, du har jo... Ja, men jeg glad I vin også, da. Ja. Du bor jo I Fryktbygd, da. Det lagret med egen vin, er det ikke da? Oppi, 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 ja, og det litt lenger. Han loter, Lotepus, vet du. Ja, han lager jo mye av sånn frukt. Ja, men Gvarv og Eplebygd, ikke det rett over gata for deg? Det det. De lager, har, det noen hvitvinsranker-varianter der, altså. Så der kan du, det kan du kombinere med, vet du. Har ikke du går... Men det for feil, ser på Vestia, du, da, du får ikke kveldsola, sånn, du, eller hvordan det? Nei, men det den samme siden som... Det samme, det det. Ja, det det. Det det. Så, her, her muligheter. Her det muligheter. Her det muligheter. Her det muligheter. Ja, det nydelig. Fikk jo et innspill her fra vår kollega Anders Mikkeborg, han skrev jo da, sørg for å bli ferdig før Forus. For det var, vi, han synes vi bruker alt så lang tid, eller jeg synes det. Og nå, nå vi jo ganske godt I gang med å kanskje ikke rekke før Forus begynner, da. Vi skal I gang med løpen her også, men... Dette jo underholdende, synes I hvert fall jeg. Jeg tror det veldig interessant. Det interessant. Også synes jeg det artig at du kan få lov å komme og fortelle det her på en måte, I stedet som du har vært inne på tidligere, da, I stedet for at folk skal bare luske og prate og kanskje mye rykter og sånn, at du I hvert fall kan forklare årsaken. Så det sikkert noen som fortsatt uenig. Og det skal de selvfølgelig få lov til å være. Det synes jeg det kan de være. Det helt greit. Det blir det bare energi av, og det kommer det som regel bare gode ting ut av. Men summa summarum da, at hvis det, liksom, det blir sånn med tvang og vilje, liksom, hvis du har ødelagt viljen til en hest, så har du jo liksom litt gjort det. Så liksom, de må være med på lag. Benjamin skriver, jeg tenkte vi kunne oppsummere den her delen av sendingen, I hvert fall å si det, at Benjamin han skriver, stå på Henry, ingen hester blir så god når de mistrives. Og så har han et spørsmål som du allerede har svart på, hvor tidlig og ofte trener du åringen. Så det, det mange som er interessert I det her. Mm. Spesielt han som trener litt hest på hobby. Han har notert masse, som fire der laktat og... Ja. Nei, jeg har ikke... Det Kroklikongen? Det Kroklikongen, ja. Startet på hånden, det spørs om det... Ja, jeg tror den går tøft nok. Det ikke det som problemet, at ikke den trener nok. Nei, for det jo greia da, at det veldig lett å overtrene. Ja. Ja. Så det veldig lett, og da, hvis ikke du får tatt tids nok, så bruker du jo månedsvis for å komme den igjen. Og kan være litt ødelegge nå faktisk, på muskelfibre og sånt, så det... Nei, det men jeg overtrener bittelitt rann, altså, på vinteren. Ja, men du må... Pushe det da, hvis du skal... Ja, du skal men du må ikke forlenge. Nei. Det må du ikke. Nei. Så langt, hva det artigste du har opplevd på travbanen? Ja... Det der kriteriet, det kom liksom litt... Det lufta gikk litt ut av meg, når det ble den galoppen, så da... Nei, da skjønte jeg vel ikke før jeg hadde kommet hjem. Så den oppturen det skulle bli Det fikk jeg ikke helt med meg Men de beste løpet jo ikke godt av nå Så jeg forberedt på å bli europamester Ja, det om en uke Det forberedt på, så det kommer til å bli Men hvordan legger du opp reisa dit? Altså det jo langt Ja, nå reste jeg jo bare feriene fra Stockholm da, Og da tok det jo 18 timer Så skjønte jeg at det går jo ikke Så snakket jeg med Brandon da, og da litt nord for Stockholm så går det jo ferger på 7,5 timer. Ja.
Så da blir det over på torsdag til fredag. Og Chevy skal være med. Chevy med. Som litt som reisefølge og litt som backup. Mm. Ja, du fant et løp til han nå. Jeg fant et pølseløp til han da. Han var, ja, du kjører selv? Nei, jeg var ikke så gærent. Det var 100.000 da. Men, ja. Ja. Men du, bare det var, kjapt innom meg, for det... Ordets evangeliet har du hatt lyst til å starte med Chevyen i fjor, og ja. Custom Colt jo tre år nå. Det noe du tenker? Nei, I år så tenker jeg ikke helt det. Nå skal jeg til Frankrike med mange hester. Så ja, du skal da tror jeg, liksom, da tror jeg det holder. Jeg tror ikke jeg kan... Du skal til Frankrike? Jeg skal til Frankrike. Med da Chevy ja, og Colt? Ja, Chevy og Colt og de to toringene. Og de to toringene. Mm. Har de løp der da? De har løp, så de har løp siste dagen I november og 1. Desember. Ja, ok. Da for du sa vel Prix d'Amérique helga en gang I tida. Det da, var feil, da har de ikke løp. Nei, jo da, da har de løp, så da har de blitt tre. Ja, det, så det så åpner da, for europeisk fødte ja. Hester, treåringer, ja. Så da satser jeg på å ha, som jeg sa den gangen, at jeg har fire hester til start på siste helga I januar. Men Chevyen av det fireårsløpet som går I, ved juletider der, som gjør at det blir direkte kvalifisert til Prix d'Amérique? Ja, det jo en mulighet. Prix til Nordebånd, ja. Det heter? Prix til Nordebånd vel et sånt løp, ja. Ja. Det tror jeg. Raja Mitchi vant det et år. Burde dere starte der? Og nå forresten, jeg må takke min kjære venn Romsveit. Ja. Han kom bort til meg og så sier han at nå må jeg hjelpe deg med den hesten din. Ja. Så da kom jeg til Lars da, og han, Ari Thoresen, fant ut at han hadde blitt sparket I brøstet. Ja. Og klarte ikke å bevege høyre bein I hele tatt nærmest. Så har jeg gjort en øvelse da, som har vært en stor forbedring på. Så da håper jeg liksom at den, kanskje den skjevheten forsvinner etter. Skjevheten? Ja. Ja, for den har jo så, gått litt som en banan. Veldig som en banan, og jeg fant ut at det her går jo ikke lenger. Nei. Så jeg følte nå på Liangen nå, så gikk den rettere noen gang. Ja. Nå fikk den jo en konkurrent I sylkehjulet da, så nok en gang gikk den jo punktert hjul I halvannen runde der oppe. Men han kunne ikke vinne I allikevel. Men jeg Finns det han ikke gikk... hjul som ikke kan punktere? Ja, det kan du si. Du har drivet bil og sånn, altså. Finns det ikke? Nei, helt punkteringsfri finnes ikke. Nei. Nei, du har hatt mange men jeg føler at han på gang da. Han på gang, ja. Ja. Det men, ikke pølser som mange andre påstår han der. Det ikke et pølseløp. Prix til Nordebånd har jo da blitt vunnet faktisk av både Lionel og Looking Superb, og de har gjort det bra Looking I tiden. Ja. Ja. De vant det løpet for femåringer og kvalifiserte seg jo da inn til Prix d'Amérique gjennom... Men nå han bare fire da. Ja, det han jo. Han holdt på så lenge, så jeg trodde han var fem. Nei, men ikke det løp for fireåringer da? Så blir det fem når du med Prix d'Amérique? Det står fem år I ringster. Han var fem, Looking Superb, vet du. Jeg trodde det var for fireåringer. Det et annet løp. Nei, okay, nei. Jo, det et løp for fireåringer da. Ja, som gjør at det blir dyr. Ja, det det, men det ikke det. Men det ikke et gaveløp. Det ikke noe gavlet. Det veldig få gavlet. Det ikke gavlet. Men vi har en kar her nå som, som har vunnet masse store løp. Han har vunnet Oslo Grand Prix og Svensk Derby. Nå han på Klosterskogen med sin gode hoppe som står fint inn Quanta Namera. Her ser vi Bergløf og deg, Kurt. Velkommen tilbake. Det har vært mye snakk her nå, men nå kan du snakke litt også, Kurt. Det liker jo du veldig godt også. Ja da, Erik Bergløf har jo vunnet elitlopp også. Selv om vi I Norge, så du kanskje ikke høflig nok til å si at Oslo Grand Prix større enn å vinne elitloppet. Nei, men det var jo også fantastisk stort. Jeg kan vel gjenføre dem, tykker jeg. Du, sist du var her på Klosterskogen 10-12 år tilbake, så ble du bedt om å synge på TV, var det ikke så? Jo, det stemmer, men nå har jeg sluttet med det. Så, nå har ålder taget ut sin rett, så Du, Quanta Namera, hun har et helt fantastisk løp, hvis vi ser på grunnlagsproposisjonene. Hvor bra formen hennes nå opp mot det beste hun kan? Ja, jeg tycker faktisk det. Det rett utrolig. Hun har gjort over 150 starter og som best nå I 10 år. Det viser jo på en utrolig styrke. Så at hun kjennes veldig bra for dagen. Det langt løp, det Klosterskogens svinger, det voltestart. Hvordan ser du på de tingene? Det ska inte vara några problem. Hon är en fantastiskt duktig kurvtagare och visar på 800 meters banorna hemma också så hon kommer att klara det lätt, jag tror. Det är ju en kusk som klarar starten bara det är väl det hänger på. Du formen hennes kontra när hon var på Bjerke sist vid sidan är ända bättre nu. Nej, men han är lika ungefär tycker jag. Mm.
Då får du bara lycka till då. Så denna Guantanamera-sangen, tar vi den hvis det blir seier idag eller? Ja, kanske jag är på så gott humör då i så fall så jag gör det. Lycka till då. Tack ska du ha. Guantanamera, ja. Ta den du Espen, den du sang på nå. Kom da. Så tar du innsatsfordelingen mens du synger første avdeling. Det Royal Baby, hvertfall som favoritt. Det Royal Baby. Det favoritten, nesten en tredjedel av spillet på Royal Baby, så kan det være mer av det eneste måtte. Det en 17% nummer 7 SKs Mystic Titan et annet var, ny Kicking Classic et fjerdevalg, disse jo ganske mye spilt alle sammen, Elvo Orlando Classic, blytung favoritt i V75-2, V75-3, så har nummer 9 Kaptein Kuling nå blitt favoritt 12 Gruderkalle var favoritt lenge der det mye spill på disse to, så har vi strykningen der, V75-4, 1 Symphony H, der nummer 6 Gentle Voice, som har fått en del prosenter på seg i tillegg til de 32,8% som står der nå. 5 Eikjerva har blitt favoritt i V75. 5-4 Alfabetet var favoritt i går. 11 SMK Silver Play er strøket i V75-6. 1 Lady Lara, stor favoritt der. Og så er det nummer 3 Frøyepetter som har hatt hysterisk form i det siste. Et klart førstevalg, en 50%. Ja. Og bak der står da G-jerken på 40 meter tillegg. Vi skal kikke på fagbladene, og der... Ja, det kommer vel opp her nå. Det nettavisen. De kan du ta, Lars Gunnar, du som ser best. Ja, Kicking Classic, hest nummer 9 i første avdeling i A-hesten til nettavisen. Orlando Classic, A-hesten i den andre, ikke så overraskende sted. Så tar de Birkfax og Kapten Kuling. Birkfax jo ikke så mye spilt som utgangshester i den tredje avdelingen. Fjerde avdelingen så har de 68 Black Voice og Gentle Voice. 2 ganger Voice, og i femte avdeling så det 6-1, det Tenk Nodina og Siriket. Den jo ikke så mye rørt, så langt i hvert fall, i spillet. Lady Lara utgangshesten i DD1, som V75-6, og så det 2 hester i siste. Frøyepetter og Gali Mogalin, og der har de bare 1 hest på B, og det G-erken, så de blir vel bortimot sjokkert hvis det kommer noe annet enn en av de tre. Vi går videre til, vi skal vel både ha Trav Gallop og Stalskrika. Her må man se godt, begge har banker på Orlando Classic. De har forskjellige favoritter i finalen. De hadde favoritten forskjellig i sjette avdeling. Vi ser at Trav Gallop hadde den som stryket som favoritt. Så det veldig mye forskjellig. Ja, veldig forskjellig. Tenk når Dina favoritt der. Der Eikjerva favoritt. Og så var det enige om Symphony H. Den stryket, der Gentle Voice. Grudekalle på Stalskrike. Kaptein Kuling og Trav Gallop. Den var ikke på Kaptein Kuling. Den var låst på Grudekalle og Torje. Stalskriken interessant. Ja, Kaptein Kuling banker på de minste bongene til Trav Gallop. Og så har de forskjellige favoritt. Royal Baby femte, fjerde valg til Stalskrike. Favoritten til... Trav og Gallop. Sjeldent så mye forskjell. Ja. Men de enige om at Orlando Classic en banker, og så har vi... det noe vi har glemt nå da? I Myldre. VG har vi ikke. Det må vi også ha. Har vi ikke VG? Jo da, vi har VG. Du rister på hodet, Espen. Jeg tror ikke aldri. Vi har det. Orlando Classic banker. Ja, det går mye på de samme i den første avdelingen rundt omkring. Det 4 kapp stort sett. Kapten er Kulen, Grødegalde, Torre. De kjører, Olsby kjører de 3. Og så det da Gentle Voice, Black Voice. Symfoni og Strøket. Da det Frikk eventuelt inn der. Dekker opp relativt bredt i den femte avdelingen. Låser på 2 hester. En av de stryker da Magic Tyson kommer inn der. Og så ganske bred dekning i bånd helt ned til Alsaker, Pumba. Der vi ser en likesvile Frøypetter, Gjerken og Galim og Galin. Frøypetter jo som en av dagens største favoritter. Da har vi vært gjennom fagbladene. Da skal vi i gang med V75-1. Espen Haug, fortell. Jo, det jeg synes det 4 hester som skiller seg litt ut her. Vi kan jo kikke på favoritten 5 Royal Baby fra løpet sist. Royal Baby som har jo vært meget bra hele tiden og gjort kanonbra. Blir speedende her da, i dette løpet. Delicious Dream klarer å komme seg forbi Royal Baby på de siste meterne. Så Royal Baby synes jeg en helt grei favoritt. Nummer 9, Kicking Classic, i ordentlig form og står fint til her i springspor. Dette en hest som vant fra tet nest sist. Og her kommer
Malmin ytterste banen med Kicking Classic, og jeg gikk ikke så fort på mellomrunden her, så avslutningen til Kicking Classic I forhold til de andre, det er bra, det ordentlig formbeskjed der I gården. Kanskje hesten kan komme seg tidlig foran nå. Står ved springspor. Åtte Quantan Amera står jo helt perfekt inne I laget her, og I hvert fall en av de som har bevist at den går lang distanse. Og så nummer 7, SKs Mystic Titan, som ikke fikk det til helt I derby, men er jo god. Så jeg synes disse fire hestene her, alle skal på, synes jeg. Jeg synes det ganske jamt mellom dem. Jeg klarer liksom ikke helt å skille. Kicking Classic, sånn som det står til nå, kanskje den hesten som mest interessant, men den minst spilt. Jeg skal miste Titan, som jo også gikk med punktert hjul I derby. Så den har også hatt litt punkteringer. Det en hest som du sikkert kjenner godt til, I og med at du har kjørt mye mot den med Kevin. Hvordan tenker du på løpet her, Roger? Nei, jeg litt samme de fire krøsser for middel. Han vil forresten til Frankrike, han Royal Babe da. Så det, nå har han vel fått de pengene han trenger. Du må ha litt penger for å få starta der nede, vet du. Ellers så hjelper du ikke med poeng, sånn som vi har. Nei. Du må ha penger. Grunnløp. Og det begynner han å få nå da. Så det vel det han forbereder, og en tur nedover. Men, Vitt? Ja, nei, Royal Baby har vært god og kan vinne løpet, men jeg synes jo både SKs Mystic Titan, som I øyeblikket et andre valg på 21%, jeg var jo helt sikker på at det kom til å bli favoritten I løpet holder I hvert fall den på rast størst seiersjans var uheldig da I derby og har vist etterpå at det ikke noe I veien med hesten også Quantan Amera som steintøff hoppe herda står jo veldig fint inn I det løpet her I og med at det åpnet opp for hoppet med mye mer penger enn de andre Quantan Amera Erik Bergløf må med på alle bonger, sånn som jeg ser det. Også var bankeren til Robin Bratse, som vi hadde oppe der. Ja, vi hadde det, ja. Robin, han fast bidragsytter, og det var flere ting der også. Det var noe, I hvert fall en hest som jeg vet du har litt tru på etter hvert der, som var en luring ID Entity. Det var vel en av dragene hans også. Så det en redningsplank til Orlando Classic. Det jo et jungelord, eller et sånn læresetning på Trabant som man lærer tidlig, da. At brutt seiersrekke, det gir nytt tap. Men ja, da. Orlando Classic en som ikke lever opp til den? Eller? Kan jo galoppe igjen, da. Men hesten gjør et kjempeløp sist etter galopp og rader opp før det. Fra spor 4 her så ser vi at han galopperer på vei mot tett. Taper jo selvfølgelig posisjon og alle sånne ting. Gjør et bra løp etterpå. Orlando Classic blir andre bak Shankly Lane. Det er den beste hesten I feltet. Og så det kloster, det spor 11, men her kan jo Malmin bare kjøre seg fram. Det 2500 meter. Hesten må ha en veldig dårlig dag, eller at den gjør seg bort for å ryke, tror jeg. Så det en banker. Det den sikreste vinneren for dagen, synes jeg. Har jo ikke galoppert før, har den det? Det den gjorde. Mistet en buss, var det Malmin sa? Så, ja. Nei, den har ikke det, så det skal ikke være veldig usikker. Det den eneste galoppen. Ja. Det. Hadde det vært litt kortere løp, så hadde det vært litt mer spenning. Men så lenge det 2-5, så vet du, og selv om det dårlig spor da, så vinner nok den beste hesten. Ja. Enig, Vitt. Skal vi la det være med det? Ja, man skal henge det her spillet på en banker eller to, og vanskelig for å se at den skal tape. Men jeg liker jo det jungelordet jeg bestandig tatt på alvor. Brutt seiersrekke betyr nytt tap. Det var noe av det første jeg lærte meg. Jeg kom til Skien som 16-åring og begynte å gå på Trabant, for jeg satt I Berleborg og leverte V6-kuponger. Da var det ingen som hadde hørt om det, tror jeg. Men det var noe av det første jeg lærte av de liksom, som hadde vært på Trabant noen år. Da. Nei. Den tapte sist. Stod med 6 strake før det. Da gikk de imot på nytt, så får vi se. Men jeg stoler på Orlando Classic. Jeg synes han møter en gjeng som han skal slå, selv fra et bedrøvelig startspørsmål. Ja, den har tapt imot her. Den jo, hadde jo vært, ja, den jo del bedre enn de han møter nå. Ja. Sportsjapp betyr jo at de hestene som står lenger fremme. Det en fine hest her, Weinberg eller Rapid. Cosmic Carpenter, det klart, det hesten som kan stikke kjeppet I hjulene for en stor favoritt. På en god dag og hvis den kanskje ikke har sin aller beste dag det 800 meters bane jeg må ha en banker eller to skal jeg vel ha, så da blir Orlando Classic den første. Det noen, det krappe svinger, men det jo ganske lange langsider da, å gjøre det på og det har jo noen av det ikke noe dårlig helt den Denali heller, men den nå står liksom kinket det den nå da nei, den bra form. Vi går til neste avdeling, gutter. Vi har jo selvfølgelig pratet oss ganske bra bort tidsmessig, men
Grudekalle, favoritt. Eller nei, var det kapp? Det Kuling som favoritt. Ja, nå vi skal se på begge, vi. Ja, vi tar en titt på begge to. 12 Grudekalle kan vi starte med. Den var jo veldig god, vant to ganger for Heidi Moen, og så kom han tape nå sist da, for Lillil. Det fikk et tøft løp da, Grudekalle I døden. Så det kom opp et klipp her om ikke så lenge her, har vi det. Han klarer aldri å få tak I Lillil da, Grudekalle. Han møter jo tøffere motstand nå. Du står vel nesten sånn til at du kan få en fin start derfra, selv om det et langt tillegg. Det pleier å bli noen gallop her også, så blir ikke bli så gæren. Men den beste hesten I feltet, det er nummer 9, Kaptein Kuling. Den har vært ordentlig god. Sist gang så var hesten meget bra, og tok ned Bøyejerv da. På de siste meterne Bøyejerv ser ut som den skal vinne her, men så kommer Gaustad opp på utsiden og klarer å avgjøre på de siste meterne. Men så dette med Kaptein Kuling, at den jeg ikke helt å stole på, eller? Den litt galloper og slike ting her, så jeg stoler egentlig ikke på noen av dem, selv om den beste hesten nummer 9, Kaptein Kuling. Skulle jeg valgt den, så hadde jeg valgt den. Da har den med 5 Birkfaks, som bra, synes jeg. 3 Torje står jo fint til på strek. Skal den hente 40 meter på den? Det ikke så enkelt. Og apropos Torje, Kurt tar litt dårlig tid. Ja. Vi må høre hva Høyten har å si. Gjør det. Det har vært noe tull med kombinasjon, men Kurt Hella, du med oss. Du finner Erik Høyten der, han kjører jo Torje, blant annet I dag. Ja. Ja, det var litt av en prestasjon av både Torje og kanskje også Eirik, da, for det ble dramatisk på Sørlandet sist. Måtte kaste alt utstyr på Torje da, og enda så vant da. Ja, han gjorde det, så hesten var flink I den, så det var bra. Det vel litt opp en klasse I dag. Det var ganske gode hester, både på 20-40 meter, men han under utvikling selv. Da, hvor fort kan han gå, tror du? Han rundt 30, det vel der han låget på, så vi får vel håpe han kan gjenta det igjen. Du, hvordan føler du ditt forhold til Henry Rorgemoen her I dag? Nei, det greit det. Ikke noe å si på det, så jeg tror alt normalt. Var det et tungt slag for deg å miste hans hester I forkant av de store løpene? Ja, det alltid litt trist å miste gode hester, men det jo sånn det. Vi vrager noen med, og noen kommer, og noen går, og sånn trav, og det må man bare akseptere. Ja, han må bare akseptere, sier han det der. Han snakker jo om at han ikke kjører din hester lenger, Henrik. Hva kommentar til det han sier? Nei, jeg tror liksom det Det skal jo være bra stemning, og det, når du liksom blir vraka med en, så blir stemningen litt dårlig. Så da får vi ha en pause. Det pause, det ingenting jeg definerer ikke. Nei, det har jo skjedd meg mellom livet med mange ting, så... Ja. Så ja da, nei, ting kan skje. Det er bra. Og vi var ikke ferdig å snakke her nå. Vi så Gaustad la Kaptein Kuling ned I rygg. Ga han en kavring, som han sa, på seminarplass. Nei, jeg skjønte ikke den. Jo, det ga han en kavring. Ja, men jeg skjønte ikke. Jeg har aldri hørt det uttrykket. Nei, ikke ærlig, men det helt overleggt. Men jeg har spor 2, da. Liksom. Ja. Også, det ikke gull, ja, nå. Nei, det ikke det. Det ikke det. Så liksom Vidar Hop spor 1, liksom, da, fra 20 meter der. Nei, jeg synes den Byggfaks, ja. Det din vinner? Ja. Hva egentlig du landet på her? Nei, jeg var ikke helt ferdig, men jeg kom til for da gikk vi til Høytopp, men jeg pratet om de 4 første valgene. Den beste hesten nummer 12, nummer 9, Kaptein Kuling, så hvis den går og I bra slag for den, så tror jeg den vinner. Men jeg kan ikke stole på det. Jeg nevnte 5 Byggfaks, 3 Torje som står henholdsvis da 20 og 40 meter foran. Ja, nummer 7 aner ikke. Han har fått noen løp I kroppen etter pausen nå. Da. Sliter litt med aksjonen tidligvis. Men, gikk 26-28 sist. Ja, jo, gikk fort. 2,5% på den. Ja. Så det noen måtte HC-blesen. Den ikke så dårlig. Fått 2 løp I kroppen enda, men den står jo også hardt inne på penger her. Jeg synes det litt åpent. Jeg stoler ikke på de 2 med spilte der. Nei, du stoler ikke på det, så du vil ha litt tester her. Ja. Det noen kapp her da? Det alltid kan være rett å begynne. Det jo noen 0% her. De sjansløse? Ja, jeg sliter med å se... Fra 4 og nedover, altså hesten nummer 4, det Hofflodin, og nedover det 0,9 og nedover. Det nesten ikke rørt. Nei, jeg sliter, men jeg sliter med å se dem også. Men det klart at alle de hestene der, når de på 0,9, 0,6 og 0, så altså alle jo for så vidt... Spor 1 på klosserogen, på en sånn tidlig 0,2% madde, det helt sjansløst? Har vunnet et løp på 20? 0,2? Ja, det ble ordentlig slått av Torje sist. 0,2% det lite, altså. Ja, det lite, så alle de 0,1%-erne der jo underspilte sånn sett.
På det totale underspill. Ja, men på regne utregninger så er det med det, for den kan jo selvfølgelig komme, men jeg har ikke noe spesielt tro på det. Det er andre hester her som jeg tror kan komme, men jeg synes det for lite spill på jeg synes det for lite spill på sju aner ikke. Jeg synes også det for lite spill på den måtte HC-blesen. Ok, bra. Hvitt. Hvis det skal komme en 0% her, så tror jeg det blir kul stilling. Det den eneste jeg kan se av de der som nederst på rangeringen. Den har farta til å kunne sjokkere hvis det skulle skje litt underveis, men jeg helt enig med Espen, og det sier jeg ikke bare for å få tid til å gå litt lang her nå, men det faktisk for at jeg enig med Espen. Det veldig bra. Ja. Og du har trukket fram Birkfax som din luring. Da går vi til neste avdeling da. Hvor Gentle Voice har blitt ganske så klar favoritt I og med at Symphony H har blitt strøket, får på seg alle pengene, ja, de som hadde banket på den får en Gentle Voice. Det skal bli veldig mye endring I spillet om ikke det blir favoritt, men det blir ikke spilt opp her. Ja, nå må vi opp på fjerde avdeling her. Det 8 Black Voice som andre valg, det skiller 10% poeng. Ja, da blir nummer 6 Gentle Voice favoritt. Symphony H ble jo strøket når det omsatt for ca. 2,5 millioner. Og på system og sånne ting som levert, og dem som har spilt banker på noe med en symfoni også, de får inn da nummer 6 Gentle Voice, som får ha mer prosenter enn de 34% som den har på seg nå. Så det en favoritt I fare, synes jeg, for det, ok, den kan så klart vinne, men den blir for stor I forhold til seierssjans. Gikk et bra løp sist, og også fjerde spor på Volta, det ikke noe gull. Men hesten var bra sist den. Vi klarer ikke å hente igjen Siberian Justice, men gjør det bra Gentle Voice. Hvor hamner den fra start? Så har du Frikk bak I evnen her, som har en fin avslutning også. Den jo mye mindre spilt, da. Og gjorde ikke noe sånn spesielt mye dårlig løp der. Så har du noen måte Black Voice, som gikk bra sist, dalen opp nå. Den slo jo også nummer 3 Frikk på Sørlandet 20. juli. Black Voice har et fint spor her også. Så gikk noe med 11 Rio Division, et kjempeløp sist, da. Den ble jo hengende ut I tredje spor. Han sendte fram til døden, så rett I tet og holdt egentlig bra. Står jo helt feil inne på penger I forhold til grunnlag, men viste form. Og kan være en kampball. Ja, jeg ser at vi på treavdeling nå. Kan vi være stille å få dyttet den der til fjerdeavdeling der inne I regi? Så blir vi veldig glad. Her, ja. Da det litt bedre. Da følger vi med. Her ser vi. Ja. Rio Division, 3,6%. Takk for det. Ja. Nei, den synes jeg kan være litt interessant på, I og med at den gikk et veldig bra løp sist. Men den står jo hardt inne, har tjent 89 000, og det jo da... Kan ikke lese disse hestene. Det kan de ikke, men det tillegg ved 80, så det 9 000 fra å stå på strekk. Ja, men du ser, den må ikke matcha, for den har ikke tjent en krone I det siste, så det ikke... Nei. Nei, jeg synes Gentle Voice har jo et billig løp der imot de løpene han har gått I det siste. Derbykval, tredje sist der. Ja da, og ja, spor 4 selvfølgelig, det jo ikke noe gull det da, men nei, det helt andre hester han møter. Ikke som en stabil hest da, han har ikke galoppert mye da. Nei. 5% galopp, så det ikke mange ganger. Nei, jeg synes ikke det ble så dårlig banker på de som fikk den strykningen. Nei. Og sånn det jo ofte også. De som har levert tidlig, altså strykes favoritten, og så skal de gjøre ombongene sine, eller... Lever inn tilleggspoeng, og det som skjer, det jo da at favoritten vinner. Jeg skal nok doble. Jeg skal ha med Black Voice også, som har et bedre startspor og har vist at den fint kan gå I V75 og gjøre det bra der. Ja, jeg var kjempesjokk den gangen på Sørlandet, og så har den gått fine løp etter det, gått I V75. Dagsvenn Ungdalen og Black Voice. Det jo aldri en dårlig spillbestand, synes jeg. Man må ha to hester, liksom. Anten så får du banken, så får du gardere. Ja, kritikk! Du spiller dårlig, Vitt. Ja, det dårlig. Ja, det dårlig. Nå skal du ikke, ja. Ok. Men vet du hva jeg gjør da? Hvis jeg da måtte ta et valg her da, så hadde jeg spilt banker på Black Voice. Jeg tror det sånn coinflip mellom de to. Da har vi veddemål. Nå snakker vi. Nei, men altså, hvis du må halvere en bong da, da tar du den dypeste. Da tar du selvfølgelig den dypeste. Den som kaster mest bonga, og så får jeg jo strødd på eventuelt med dobbelt antall hester. I løpet av 5, så får jeg på 10 hester der. Spillskolen, det står på fjerde sida. Versjon 3. Ja, det står I første kapittel. Står du mellom to hester, vel den dype. Ja. Skal jeg gjøre det da? Da velger jeg den da. Ja, du spiller Black Voice, du. Og så har Henry Gentle Voice, og så tar Haveren Rio Division, som kampball. Ja.
Ja, vi, kan dere ta treser, da, de som vil sikre seg her? Eller sikre seg, sikre Frikk må også på. Frikk skal på før Eurovision. Ok. Sa du noe om Alice Road, Espen? Jeg fikk ikke med meg det. Nei, jeg sa ikke noe om den. Hesten så alene på strek, garantert et fint løp. Jeg har gjort hyggelig løp, den. Det er jo ikke helt innersporet på klosser, det er jo ikke umulig det, selvfølgelig. Så, siste hindre. Men jeg har liksom ikke vit det der siste som skal telt fra, da. Så jeg tror ikke det går, altså. Nei. Nei. Men det ikke flust av seier I raden her på konkurrentene? Her det sånn småskummelt løp. Gentle Voice, ja, den har vært bra, vært ute I tøffere lag, men fjerdes på Voltvor, halvner han fra start, må kanskje gå rundt alle. Vi får se. Det litt vriende løp I dag. Ja, det det. Det det. Det vrient I neste avdeling også? Det mener spiller I hvert fall, for her det veksla en som favoritt. Trykket dere rødt og grønt på alfabetet? Ja, nå trykket ikke jeg I går, Nei. Men det var vel alfabetet som var... Den tredje valg nå. Ja, Det jo på en måte en av flere. Vi kan se på, det var et par hester som gikk mot hverandre her for litt siden. Da. Nummer 5, Eikjerva. Og nummer 1, Tenken og Dina, gikk mot hverandre 23. September. Og, Eikjerva vinner jo løpet. Hvis vi ser med Brenseset, hesten sitter langt bak I feltet og avslutter fint. Han har litt feil for det da. Nå så hesten I spor 1. Rask ut, Tenken og Dina. Ikke helt utenkelig at den klarer å forsvare sporet. 5 Eikjerva bra ut, 6 Siri Kitt jo bra ut når den ikke galopperer. Så har du 2 hester I bakspor her, 9 Sundbysøs og 10 Trøyr. Det jo en sportrapp, de står jo fint inne I grunnlaget her, og de ikke så mye spilt. Det synes jeg gærent. Jeg synes begge skal være mer betrodd enn de 10 Trøyr ble nummer 2 I løpet bak Vallegrim sist, og vant dette løpet vi straks skal få se, når Sundbysø satt fast I ryggen tilbake på Jarlsberg, var det vel, I august, 23. august. Da sitter Sundbysø fast I ryggen på Trøyer som vinner her, har vi det, som vinner løpet. Mm. Så disse to synes jeg skal på. Det andre som kan komme her også, vet du, det 11 gylden din. Bra form, står vanskelig til. Julichembla, den hadde en fin avslutning sist. Har jo ryket før litt I raden her, da, for 12 Gilleborka, som kanskje var litt svakere enn sist, har jo hatt hysterisk form før det. Et veldig, veldig åpent løp, som jeg mener at man skal gardere. Synes jeg interessante hester å ha på. 9 Sundbysøs, 10 Trøyer, 7 Julichembla, som ligger og vaker mellom 4,5 og 9%. Ok. Hva sier han I midten? Jeg synes Eikjerva 26 på kloster, ja. Altså det var sterk prestasjon. Det var bra. Og jeg synes jo liksom hun står best til, jeg da. Mm. Det synes jeg. Men hvis jeg har like åpen lommebok som dere, så kan jeg plusse på 9 og 10 jeg også. 5, 9, 10? Ja. Ja. Ikke det veldig spesielt at Gilborka på 1,9% har gjort ett dårlig løp, og så sier Vilberg uttaler da I Travokål Åpnet at han tror det må brunst, ja kanskje det, for at nå hesten I hvert fall veldig fin I trening og regner med at formen som I seiersløpene. Ja, og Men Johan Erbe Undem opp på, husker du han kjørte jo Gilly, husker du mora? Ja. Det var Undem, det var Bakkelig regi. Du var glad I den Gilly. Ja, jeg var glad. Ja. Men Vilberg og Trine og Rune, det Jo, men det viser bare hvor ferskvare det travet her altså. Du står jo med seier på seier og går et godt løp, og så kommer det en svak prestasjon, så kommer du ut I V75, greit, det sportapt, det dårlig løp, det dårlig spor, men har tjent mest penger av alle, og 1,9%. Så har du tatt feil, min hundrelapp I dag, faktisk. Ikke vinner da, men jeg ser det. Plass på Gilborka. Yes. Ja. Du stjal den der. Ja, beklager det, Frode Marti. Det var ikke meningen, men jeg bare skvatt litt når jeg så nå at den stod til 1,9%. Ja, 12 også full vei, kanskje ikke noe fordel, men kan du I hvert fall ligge bak der og har en speed. Pass speed til slutt. Ja. Ja. Men har vi blitt enige om noe? Du har nevnt mange enn som alltid mange. Jeg mener et åpent løp dette her. Så, og Henry låser på 5, 9, 10, bilvarianten, og Vitt skal ha enda flere. Jeg skal ha enda flere. Ja. Jeg skal ta med 5, 6, 7 hester. Jeg skal ha med Sundbys også, Lykkehjemla. Jeg tror jeg vil nå jobbe her I studio. Altså, men jeg skal ha hjelp. Det var god råd her. Det kan du bare bruke. Det jo andre kulepennen din her nå. Nei, vi skal se bongen etterpå. Den blir ikke så stor. Men så spiller jeg på lag, vet du. Så jeg legger ut.
Så får jeg andre til å være med og spleise. Ja, ja. Og da får du god råd, da trenger du ikke ha så mye banker da. Mm. Da kan du strø på litt. Ja. Ja. Ikke det fint? Du har hørt om det på lag. Du medlem? Du må være det. Nei, kan bli med. Det kan jeg jo bli. Det kan bli med på laget ditt. Ja, ja, ja. Du kan bli med på laget ditt. Sånn. Men nå har jeg jo den tusenlappen til gode på den der Voice, vet du. Har vi vedda 1000 kroner? Ja, ja. Men det var 1000, ja. Og vi har det, ja. Ja, da har ikke jeg råd å spille V75 i dag. Da har jeg brukt budsjettet mitt. Ja da. Ja. Kan vi gå videre til neste? Sprint. Det kan vi gjøre. Et som på Silvopper er strøket. Lady Lara. Ja. Vi... Her, før du snakker nå, ja. Så tar vi en prat med Vidar Hop og hører hva han tenker om den hesten. Hvor fornøyd er du med første sporet til Lady Lara? Ja, det kunne vel ikke bli bedre det i dag på en sprint og Skien, så jeg veldig fornøyd med det. Hvor stø hun inn på den første svingen? Ja, hun har jo gått i amerikanervogn her før, og hun har vel, tror jeg aldri, hun har galoppert etter å ha kommet av gårde fra start, så jeg ser vel ikke noe stor risiko der, nei. SMK Silver Play strøket. Blir du enda større optimist når den borte? Ja, det var en av hovedutfordrerne selvfølgelig, og den har jo hatt vist kjempebra form i det siste, så det klart det jo en fordel for oss. Hvor god formen til Lady Lara? Jo, jeg tror den veldig bra. Siste starten hun gikk på Bjerke var jo i finalen, og da satt hun bom fast igjen og kjentes veldig bra ut. Så bare positive rapporter for Lars Magne, så, ja, så vi er nødt til å være litt optimist i dag. Vet du hvor mange årets 6 seire som har kommet fra til? Det jo alle sammen, tenker jeg. Korrekt. Lykke til da. Takk for det. Tror at han kan lede hele veien med Lady Lara. Ja. Enig. Men har du sett hvem som kjører hest nummer 2 da? Ja. Han kjører jo ikke mange løp. Nei. Og han litt som meg, vet du, så får ikke han Hop sitte alene der. Nei. Det blir kjøring. Ja. Så det ikke sikkert går helt til mål. Nei. Jeg tror han vil være med. Så ergo så jeg ikke sikker på at Lady Lara klarer å... Og den raskt fra start av Jelias Banker. Ja da, jeg tror ikke. Kanskje han portet, men ergo så får han ikke sitte rolig. Så... Mm. Men tenker ikke Harald Inge Harald at her det siste inne, liksom, hvis jeg går rett ned i ryggen du, på Lady Lara? Du tenker ikke klart når du kjører 1, 2, 3 løp i år? Må satte fra start. Tror ingen bare... utvendig tar en lengde på han. Takler, altså, han bøtter. Ja, ja, men da det jo kjempe... Lady Lara har en god... Altså, spørsmålet hvordan det blir kjørt. Blir det tett og... Magic Tile kan jo åpne ut på et eller annet lengde, ja. Skal du huske på at under Oslo Grand Prix her, da, så gikk ikke 12 Eddie Arc 2, som en 5-prosenter, noe spesielt dårlig løp enn Lady Lara. Da avsluttet Eddie Arc 2 bedre enn Lady Lara. Men sånn som sporet står til nå, Lady Lara til tett, hvis det blir kjøring fra start med nummer 2 Jelias Banker, så kan det jo da blir det jo selvfølgelig tøffere å holde inn. Vi kan ta en titt på Lady Lara i et løp her, hvor SMK Silver Play vant. Da. Den jo strøket. Vi ser den blir supra først, men så sitter Hop tredje innvendig vel, og får aldri se dagens lys. Så det en hest som... helt klart har en god vinnersjans. Og så har jeg et ordentlig drag her. Magic Tile 2, da. Det sa du kanskje. Ja. Ja. Og så har jeg et ordentlig drag i løpet. Det nummer 3 Identity. Mm. Den har jeg vært ute i til hoppedarby-finalen. Han kommer jo helt bakerst der for Solberg, og hesten avslutter meget bra. Veldig bra. Gikk 12,5 på sprint Jarlsberg i sommer. Nå går jo de fleste går fort på Jarlsberg på sprinten der om sommeren, men allikevel så dette en hest som jeg synes på vei opp og interessant på 3,8%. Så en Lady Lara, og Sørøt Låsa blir jo kanskje gærent med det. Ja, kanskje ikke. Det ikke lov det nå, enten var det banker. Det jo egentlig regning, da. For det at hvis du har et lås her på Lady Lara og Identity, så har du litt bedre spill enn folket på Lady Lara, for den 45%, du har 50% av spillere på deg. Ergo så har du mer penger på den enn folket, og så har du da kjempe mer spill på nummer 3 av Identity, så her går det fint an å spille loss. Og så dukker Erlend opp med Mikkel H. her, som har spydet forbi alle. Ja. Det tenker jeg, ja. At Mikkel H. her, som slo Princess Corner sist, gikk et fint løp, selvfølgelig ikke det beste sporet, men alt for lite spilt, synes jeg, på 5,2%. Dagens underspilte. Den har Gildborka. Ja, den har Gildborka. Oi, oi, oi. Nei, jeg har en som Enda mer underspilt. Ja, Babycat.
Har det noen sånn der fighter nå, hvem som Nei, har... Nei, men... jeg hadde tro på Identity, men du har jo fortelt alt. Hun har jo gått I harde lag og underspilt, mener jeg da, men det tipset har du kommet med. Så da tar jeg Babycat. Så du Babycat sist? Babycat, og Mikkel Håer jo jo den fineste. Så det Lady Lara har ikke noe lett løp. Det har jeg ikke. Så hvis vi får litt trøkk, da, som jeg tror, så... Mire Bravo... Her jeg har jo penger til gode, så jeg kan krøsse på. Du strøper litt, du. Jeg strøper litt. Så ja. 1, 3, 6, 9, 10. 1, 3, 6, 9, 10. Vi må innom Kurt her, da, for det var litt info. For noen har punktert på vei til Klosterskogen, Kurt. Og det ikke hvem som helst. Det han som har den mest spilte hesten I dag. Det ikke Henry Rorgemond. Det ikke Henry Rorgemond. Nei, ikke denne gang. Han punkterer jo bestandig. Ja, og ikke I dag. Hvem har punktert, Kurt? Det Orlando Classic, og det jo da selvfølgelig hengeren til Christian Malmin. Jeg ringte med Christian Malmin, og han sa at det kostet kun 20 minutter. Han hadde måttet låne jekk og alt av en forbipasserende lastebil. 20 minutter tok det, så alt var greit. Man var ikke her før kvart på to, så litt forsinket da, men veldig udramatisk faktisk. Mindre dramatikk enn når Henry punkterer. Ja, da har det vært folk på vei til Klosterskogen som har gjort verre ting enn å punktere. Husker jo Bengt Persson. Ja, han fylte feil drivstoff. Men rakk det. Særla på vei inn Klosterskogen og rett ut og varme opp I defileringen. Vant. Modvins særesløp. Har du hatt noen sånne reiser hvor du akkurat har kommet frem til, eller nesten ikke har rekket det, liksom, hvor du sitter med hjertet I halsen? Ja, men ikke I hestesammenheng, for så vidt. Nei. Men I andre sammenheng så har jeg det. Ok. Ja da, og reiste fra passet selvfølgelig, safen og liksom, og... Ja, og da sånne Ryanair-billetter, det jo ikke så billig når ikke du får brukt når du kjøper I skranken der, da det liksom ikke de som billigst. Ja. Kan du være litt rotete, miste litt ting og sånt? Nei, jeg synes jo ikke det, ja da, men, ja, da, men jeg har jo noen til å rødde opp etter meg. Så ja. Det, Espen ja, da, blir aldri glemt noen ting. Jeg full kontroll. Nei, vi tar ikke det her nå, Espen, men... Har vi snakket ferdig om sjetteavdeling? I så fall så blar vi over og skal snakke med Ole Geite Gudmestad, fordi han har med seg G-jerken til dagens finale. To starter, to seire på Klosterskogen I 2019. Ja, det bra det. Hvor god tro har du på at den tredje kommer I dag? Nei, det vært rart. Det en frøy, Petter. Den form den hadde vært ikke lett, men vi får jo gjøre et forsøk. Hvor god form har G-jerken? Jeg føler den fine form, så... Så han virker fin hjemme, men den jeg får hele året, så... Jeg husker du hadde tillegg når du vant her første gangen I januar, og da var du tidlig fremme I tet. Ser du for deg at du kan gjøre løpet på mange måter I dag? Jeg tror det ikke vært litt. Det var et lite felt, og det var ikke så mange som hadde lyst til å kjøre I andre spor, og så lett vært det nok ikke I dag. Sånn utstyrsmessig, det noe nytt? Ingenting. Det går som pleier. Prestasjonen sist mot Ulstrøt via Roligjeld, hvor god var den forhold til det beste han har gjort? Ja, en av de bære. Han gir meg en god løp, men det var en av de bære. Han har fått mye mer fart I føttene, så han kan gå på mer på speed nå. Så det jo en fordel når pengene borte, kontoene borte større. Lykke til da. Takk for det. Geirken vokser med oppgaven, har da 40 meter frem til Frøypetter, som spillernes valg I løpet. Vi skal se på tre av de som det snakkes mest om, Frøypetter, Galimo Galin og Geirken. Hvor begynner vi? Ja, vi kan begynne med tre Frøypetter, favoritten, som måtte åpne voldsomt på en sprint sist. Her fra løpet nest sist. Han tar det Magnus Otello, da. Det ikke dårlig. Nå fikk Magnus Otello et veldig hardt løp der, men å slå Magnus Otello, det ikke dårlig. Det en god hest. Frøypetter som bra så dette løpet her så gikk jo Vellek også og den står jo nå 20 meter bak så har vi noen 11 G-jerken som jo bra, 40 meter på klosterskogen det jo ikke musikk I ørene det, men hesten god og gjort det bra på kloster før og holder jo farten til Ulstrøt jeg vel og klarer å holde unna for den henter jo lengder på Roligjeld, og gjør jo knallbra, rett og slett. Kan klare det, kan gå. Og så har du med 6 Galimo Galin, som har gått 2 løp etter pause.
har galoppert begge gangene. Vi ser Tom-Erik Solberg her midt I feltet galopperer inn I den første svingen på Bjerke 11. september, og så kommer hesten meget bra tilbake igjen og hadde den fått åpning litt før bakken der, så tror jeg fort han kanskje kunne ha rukket frem også. Så 6 Garlie Mongalien har vist form. En hest som ikke har vist noen form, men som hadde vært favoritt hvis den hadde vist litt form, det 6% av nummer 9 Valle Mattis. Det vel 4. Elitkampen på Solvalla I mai, og den, ja, den jo kjempelitt spilt, men det jo for at den ikke har vist noe, den har ikke vist noen form. Men på kapasitet så skal jo den være mer I spilt enn 6%. Så jeg litt, altså Frøyup Petter litt, nå den vært I så god form, og da har den gått 2-1. Får vi se da hvor lenge den formen holder. Det ser ut som den viser for form sist, men jeg kan ikke stole på det på 50% når den møter så gode hester. Det bra hester bak her, altså, så det blir noen imot 6 Garlie Mongalien, 11 G-erken, 9 Valle Mattis, nummer 2 Altsaker Pumba. Gikk ut nå på onsdag, og da var Brennebanken knallgod på, på Bjerke på onsdag. Men blir toer I det løpet av Altsaker Pumba, og kan jo få et fint løp I ryggen da, på nummer 3 Frøyup Petter, hvis ikke Bjørby Gesten klarer å beholde det sporet med noe med en kosodin. Altså, jeg har ikke så veldig tro på 1 og 2 egentlig, selv om de får fine løp. 3 Frøyup Petter, 11 G-erken, 6 Garlie Mongalien og 9 Valle Mattis, 6 Garlie Mongalien. Kanskje den som mest interessant på prosentene, utifra hva slags form som har blitt vist I det siste. Bra. Hva tenker du her? Nei, det jo... Jeg tenker jo Valle Mattis har jo et gaveløp, men han har jo null form, så... Nei, da blir det veldig åpent. Så en som ikke nevnt, det jo Ingebest også, da. Han jo, men han jo liksom ikke vært noe super til slutt her. Ja, hvis du var på klippet litt, her med Gjøstin. Det stod 20. Servert liksom da. Det stod 20, stod 20 meter bedre til nå enn sist. Han gjør det, så liksom... ja... Hva skal han spille på? Klasse eller form? Det liksom... Ja, hva liker du? Hva tenker du? Nei, det egentlig litt begge deler. Litt begge deler. Ole Brom? Hva... ja. Nei, jeg har ikke det så tru på Frøyup Petter, må jeg si. Form slår klasse, det en, det en annen ting fra spillboka, det vet. Det ja, det spillboka, det. Det det. Form slår klasse. Ja. Vellek har vi vel ikke nevnt så mye, heller. Den ja, var ikke så gæren sist den, altså. Det var ikke. En hest som I form, det nummer 2, Alsaker Pumba. Kom igjen på den nå. 7,9%. Ikke dødens på Frøyup Petter måtte da selvfølgelig se seg slå. Der følte opp med å bli toer sist bak Brennebanker, som gjorde et løp som jeg tror alle her hadde fått problemer med å slå. Toppform på Alsaker Pumba, ikke dødens sist på Frøyup Petter, og nå det altså 7,9% mot 48,5%. Det feil. Oi, oi, oi. I dag har du mange gode poenger, Larsen David. Tusen takk. I dag var det god. Det får vi jo se. Klokka 5 så får vi se hvor god det Det Mikkel H. eller Gilborka. Vi spiller V4 da. Det... 4, ja. Unnskyld, 4. Men, ja, det riktig. Det blir nummer 4. Jeg skrev 2. Nei, jeg tror ikke. Jeg sier at det alltid blir nummer 4. Blir nummer 4? Blir det kan det fort bli. For det tre hester som for gode, og det de tre som mest spilt. Men den for lite spilt, det mener jeg. Ja, jeg synes den ganske nøyt. Jeg synes den litt for mye spilt. For mye? Oi. Dere får slåss etterpå, gutter. En annen ting, når det gjelder spill sånn som helst, så burde liksom, når det var liksom, sånn på Ferjestad, sånn, når det liksom store potter som folk vinner, så det må hauses enda mer opp. Når liksom, folk vinner store potter? Ja, alle de lotto-spillere, liksom, vi må få de inn på travspill. Ja. Og det jo mye artigere å se på hesten der, og se på de jævla kulene som drar ut, så vi må... Og folk liker jo kuler. Men spiller jo som bare rakkeren på de kulene. Ja, det det. Og pengene der. Så men det millioner bare... hver uke I lotto, da. Vi kan ikke garantere millioner der. Vi kan kanskje... Nei, men da må vi blåse opp liksom... Vi har noen hester å vise frem. Ja, det har ikke kulene. Nei. Og det med hesteeiere da, sånn som travkompanier I Sverige, vet du, de har, jeg vet ikke mange tusen de har, men 5000 eiere. Ja. Eiere liksom, og det klart Markus Lindgren har litt det samme. Hvorfor kan vi ikke markedsføre liksom, det å bli hesteeier liksom, I andre medier? Vi nytter ikke å sette I trav og galopp og sånne som alle. Bibelen. Vi må, Dagens Næringsliv og vi må gå inn til andre type... Få litt av det exit-cashen, den som ser den som går da. De kan gå inn og de spille. De kunne gå inn. De penger der. Ja, 90 millioner ingenting. Altså. Jeg litt villig at det der kjendisløpet, når de får det der, nå ser du Lisa Tønne som søker, Lisa Tønne, sånne type ting. Da. Få litt sånn de der influensere som I media som helhet inn på det der trav greiene der, så ser de jo alle synes det gøy da.
Det veldig få som du tar med på tramene og sier at dette var dritkjedelig. Nei, du synes det kjempegøy. Men hadde du, liksom, hadde du fått det med som hesteeier I tillegg? Mm. Ja, men du kan jo få det etter hvert. Ja, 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 du får men, inn på banen og blir invitert da, til sånne typer. Men det kommer jo da. Ja, kommer, men da må du være noe på banen også da. Det mediepress der du kommer der. Vi må få litt god mat på trabanen. Kanskje en hvit duk. Altså, det skal, må være litt ordentlig å komme på trabanen. Ja, det må jeg. Ikke bare stå på en sånn dev tråkke som asfalt Nei, da, men, og noen liksom, har satt opp og bygget en sånn der uteservering som du ikke ser oppløp og sånn. Det ikke. Det må bort. Ikke sant? Mm. Vi må være noe... Vi må bidra med noe der. Så vi må... Mye vi kan gjøre. Vi kan ikke gråte over at det mest sannsynlig blir tapsgrenser. Vi må, da må vi få flere. Vi må få volym. Mm. Vi kan ikke belage oss på at det 100 stykker som spiller for sin så mye. Dette helt, det helt annet kapittel. Det helt annet. Vi må sikkert lage 1,5 times program om ja, akkurat det, og det kanskje vi til og med skal gjøre det en dag. Det må vi gjøre, definitivt. Vi har 100 kroner å spille for I dag, I hvert fall sånn her og nå. Hvis ikke vi skulle hatt noe... Skulle vi hatt quizzen først, kanskje? Kanskje noen har vunnet på quizzen. Det, jeg har sett det, det mange som har vært gode. Ja da, det mange som har klart den. Vi kan ta og se på svaret. Hesten vi skulle frem til var selvfølgelig Ideal de Gassot. Det franske vidundret var verdens beste hest på første del av 80-tallet, og I tillegg til å vinne International Trot 3 år på rad fra 81 til 83, vant han både Elitloppet og Prix d'Amérique 2 ganger. Hva du sa her nå, Atterbeke? Det var ikke så voldsomt fin gang I den idealet går nå, eller? Nei, og det var jo ikke... Skalle, bare. Ja, det var jo ikke så veldig fin gang I de franske traverne på den tiden der. Det var vel før de åpna den amerikanske stamboka. Eller franske stamboka har slapp inn amerikansk blod, men idealet du gav så har jo Stamburg. Levert også I avvelden her hjemme I Norge. To derbyvinner da. Synes du det, liksom? At? At den har levert. Ja, han har I hvert fall levert to derbyvinner I Norge. Ja, ja, ja. Mr. Moxie ja, ja. Og... Vonne Levenel. Det var det. Det var det. Det måtte jeg fortelle deg. Ja. Ja. Nei, men det er ikke det noen plussvariant I avhånd, synes jeg da. Nei. Du har en del fransk I hesten. Ja, jeg litt tilhenger litt fransk, ja. Ja. Ja, ja. Offshore Dream. Men vi må ta vinneren først, kan vi ta litt om Offshore Dream. Rune Karlstrøm fra Trondheim, han vant et krus, selvfølgelig. Det skal du få I posten, Rune. Krus til Karibien? Krus, nei. Nei, ikke til Karibien. Det blir krus. På nyttårsaften, kanskje. Ja, ja. Ja. Da, hundrelapp da, eller? Ja. Skal vi ta hundrelappen da, Espen? Hvem begynner? Jeg kan godt begynne. Jeg sånn, pleier jo... Det alltid noe å velge mellom. Nei, det det fyller med det. Så gjelder det å ta det rette valget. Jeg tror jeg faktisk detter ned på et plassspill. Jeg på nummer 3, Torje I V75-3. I hard konkurranse da, med nummer 3, Identity I V75-6, som jeg synes som du får høyere odds på. Da. Men jeg tror at Torje, den vel, har han mistet tripperen? Nei, han har ikke mistet tripperen. Jeg tror han gjør det I dag, Hel. Han har ikke mistet tvillingen, faktisk. Nei, ikke det. Du kan spille tvilling. Mm. Kan du spille tvilling? Plass på torget. Plass på torget. Ja, hvem av dere har lyst? Henry? Ja, jeg havna det, og det egentlig litt... jeg må spille litt odds, tror jeg, altså. Siden ikke jeg med på spillebørsen her enda, så da vi jo gjerne opp til toppen. Ja. Og det, men skal jeg være litt kylling da, så sette plass. Men jeg tar babycat. Du kan spille, du kan splitte noe til 50 vinner 50 plass. Ja, men det liksom det der, da blir det liksom to hester I et løp. Det jeg ikke noe glad I det. Det blir to. Hvis du spiller vinner og plass, det to spill I et løp da, men på samme hesten. Nei, jeg tror ikke jeg vinner heller noe. Nei, ok, så du tar 100 plass. Nei, jeg tar 100 plass på babycat. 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 Hva gjør du da? Ja, du, jeg spiller dagens dobbel. Dagens dobbel, to hester I første avdeling og to hester I andre avdeling. Og da starter jeg med nummer 1, Lady Lara og Mikkel Håer. Objektet mitt I løpet, og så gjør jeg det samme I DD2, Alsaker Pumba, hest nummer 2, og Frøypetter. Så jeg håper å få inn I hvert fall en skrell der. 25 kroner per rekke. Oi, oi, oi. Det, da, det hørtes veldig sterkt ut. Jeg gjør det enkelt. Jeg spiller 100 plass på Mikkel Håer. Har vi noe sånn der grafikk her, så vi ser hvordan det ligger han sammen. Hvem som leder? Det vel Christian... Nei. Ja, det fortsatt Kulblikk tilbake da, Kristian har spilt på det. Ja, Kristian har rotet bort litt penger og gått ned, men det jo veldig sterke tall av veldig mange her da. Nei, jeg helt til høyre. Ja, 47%. Men du I hvert fall på lista, det ikke jeg. Du ikke på lista? Jeg har ikke fått innslag. Nei, Espen på lista, eller? 56 på Espen. Jeg jo best her I det rommet, 7%, og så får jeg en Mikkel Håer I dag på plass. Da du ikke, du best, men det ikke?
av dere, av vi som her nå, gjest da. Ok, da du får gjest. Jeg jo på høyre. Du sa du ikke på lista. Jo, han ikke på lista. Han, ja, ja. Det jeg, det dårlig, det vet du, 56%. Ja, det. Det skulle jeg misfornøyd. Ja. Må opp, ja. Ja, på vinner og plass så bør man i hvert fall på 80 da. Mhm. Mm. Nei, jeg skjønner det at det er litt usikkert levebrød der. Det ja, da. Det tryggere med å ha hestene på stallen selv og trenere dem. Det helt sant. Men du må være gira. Ja, du må være gira. Da blir det altså tur til Finland. Som blir, nei, du skal til Göteborg først. Først en liten sverp over på onsdagen, og så ja. Torsdagen er det Finland. Fyller kvota, pappfinn på hjem, eller? Nei, ja, det flasker på denne tid året. Ja, det fortsatt flasker. Det jeg skrapet av vinduene første gang. Jeg må snakke med betjeningen, og de må låse opp skapet til og med. Det er der. Det er der, ja. Ja, ja. Ja da. Og så kommer pappa når han kommer. Så det blir nok, ja da, jeg lander nok. Ja, og så blir det Frankrike-tur. Det blir Frankrike, liksom. Grobois da, eller? Hæ? Hvor skal du ha hestet en? Nei, hvis det blir bare litt opp og ned, liksom, så kan det hende at det blir Grobois. Ja. Hvis ikke da? Liksom, nei, da tror jeg ikke jeg kan være der. De hestene mine jo vant til å være ute. Det jo, derfor gikk det litt dårlig sommer, tror jeg da. At det var for dårlig sommer. Og de hadde jo ikke noen plass å gå inn. Nei. Og da... De er oppe hele natta, og så da, på dagen så vil de jo gjerne legge seg og slappe av. Og da gjør de ikke det når det regner. Nei. Og er dårlig vær, så jeg tror de var litt sliten i sommer. Så har de ute? Ja, de kom inn her nå før klasseløpshelgen, og så kom de inn. Ja. Her i månedsskiftet, så etterpå det, så nå får de jo laksa. Har du noe skur å stå under og sånn? Nei, nå har de bokser da. Men, ja, nå ja, men i sommer hadde de ikke det. Nei, de var inne i en skæv da. Så de var inne der og rotet litt. De rotet litt, ja. Ja da. Men jeg tror det var noe som påvirker litt da. Ja. Jeg rotet litt forresten, han skjev i fikk jo seg et nummer her. Jeg skal ikke ta hele historien, men nei, ja. Han fikk seg et nummer, så han har hatt en fin sommer. Han hatt en fin sommer. Et nummer, holder det? Ja, nei, han fikk jo ikke bare et nummer. Nei. Jeg sa jo til de hoppholderen at her var vi over på 3 minutter, så vi må prøve igjen. 5 minutter så er vi klare, og han var til tida. Så det, ja da. Ja, det bra. Du tenker bra. At, ja... Du har jo, den jo lagd på en måte av deg selv. Han samme måte. Han lagd sånn, han. Ja, på buljong. Ja da. Det jo, det faktisk, stammen, vi pratet om stam, og vi var inne på idrett. Ja, så vi kan prate masse om det, og alle har sine favoritter. Ja. Men når du lager en hest på en, så kan du si på papir i hvert fall, en ikke veldig slagkraftig mållinje, og så bruker du egen hingst, og så får du en så god hest, det jo også artig. Det viser jo at det mulighet til å oppføre alt. Ja, det mulig. Mm. Kult. Skal vi kalle det fasit eller oppsummering? Vi må oppsummering, tenker jeg. Oppsummering? Ja, det er en oppsummering. Jeg synes det er opp, og det kommer til å stå på 4 hester i firkløver. Det har ikke jeg sett før. Det er låst, da. Men, altså, det er blanding mellom lås og gardering, føler jeg. Så det ble firkløver. Banker, Orlando Classic i V75-2, den mener jeg er ganske grei. Jeg synes det er for mye spill på favoritten i V75-3, så der skal jeg gardere. Jeg mener at nummer 6 Gentle Voice er en favoritt i fare, da, i og med at hesten får for... Jeg kunne kanskje sagt overspilt i stedet, da, i og med at den får en del prosenter fra den favoritten Symfony H, som har blitt strøket. Alle går jo over på det. Garderingsløp i V75-5, åpent der, synes jeg. 3 ID Entity, et underspill. Klokkeklart, alt for lite spill på den hesten, har større vinnersjanse enn prosentene tilsier. Så synes jeg at nummer 6 Garli Mogalien, utenfor det som har blitt vist i siste avdeling, den har vært god altså, etter de galloppene, så holder den seg trav, så tror jeg den med på målfoto. En åpen omgang, herlig spillet. Veldig bra. Da har vi faktisk gjennom, vi kom på siste side, og vi bare 7 minutter over tida. Det har gjort utrolig. Ja, det var bedre enn jeg trodde. Ja. Har det vært ordentlig å være her, Henrik? Ja, veldig trivelig. Ja. Du hadde marinert deg for å takle masse... Det ble jo ikke den grillingen som jeg trodde det kom til å bli. Det var veldig trivelig. Det var veldig trivelig å komme. Ja, folk håper det. Ja, det er bra. Håper folk har koset seg med litt... Preik foran løpet på klosskjogen. Du blir sittende her, du Espen, eller den er med? Nei, nå kommer vel Mikkelborg inn. Mikkelborg kommer inn. Og Torborg. Og Torborg, ja. Og Torborg. Ja. Helt skiftet her inne. Helt skiftet. Fitte katta. Ja, dere får kose dere med Torborg da, og Anders Mikkelborg. Og vi takker, vi får vinke der. Ha det bra. God lørdag videre.